tror ikke vi får. Ja, velkommen alle sammen til kanskje årets viktigste valgdebatt. Det er andre gangen Agenda arrangerer det. Vi hadde første gang i 2015, og det var så utrolig gøy at vi tenkte at det må vi gjøre igjen. Og det er veldig gøy å se at dere også syns det, for det utrolig mange som har kommet. Jeg håper dere har klart å finne en plass. Det er litt plass på gulvet foran her, men ellers får dere bare være rause og fleksible alle sammen. Og så er jo ikke vi en sånn veldig gammel tankesmie, så vi er veldig stolte hver gang vi kan si at noe er en tradisjon. Og det kan vi nå. Nå er det to ganger. Det er tradisjon. Og grunnen til at dette er en av valgets viktigste debatter, er jo for det ene selvfølgelig at de som skal opp på scenen her i dag, de kommer til å dominere norsk politikk i veldig mange år fremover. Men de dominerer også allerede i dag. Norske ungdomspartier har mye større innflytelse enn ungdomsorganisasjoner i de aller fleste andre land. Og så må jeg innrømme da, som har bakgrunn som ungdomspolitiker, for det er fryktelig lenge siden i AUF, at vi hadde nok, vi syns nok vi var viktige, men jeg må nok innrømme at jeg tror at dere som holder på nå har mer innflytelse enn det vi hadde. Og en av grunnene til det er at dere er så innmari mye mer seriøse enn det vi var. Vi var mye mer barnslige egentlig, og rølpete. Jeg tenkte på når jeg gikk hit i dag, at kanskje det aller sånn, det virkelig lavmålet i en av debattene jeg var i, det var da en duell mellom AUF og Unge Høyre. Vi hadde mobilisert godt på begge sider, og alle var gira. Og så var det en veldig ivrig AUF-er som gikk opp på talerstolen og var som først la ut om hvordan høyresida ga alle ressursene til de rike. Og liksom for å liksom dra på ordentlig, så sa han at Og så ser logoen deres ut som dopapir! Yeah, ropte vi! men jeg tror sånn holder ikke dere på med. Nei, det er bra. Jeg tror det blir et helt annet nivå her i dag. Ikke sant? Ja. Så dette blir en... Men det blir helt sikkert temperatur. For her er det mange viktige ting vi skal diskutere, og det er flinke, engasjerte folk. Men før vi går løs, jeg vil også reklamere litt for noen kommende arrangementer. Vi har... Neste uke, den 6., så har vi valgforspill her med de beste kommentatorene i Norge som skal prøve å forklare oss hva som holder på å skje. Og så er det selvfølgelig valgvake. Så for de av dere som ikke skal på en partivalgvake, så er dere hjertelig velkommen til å følge resultatene gjennom natta. Jeg regner med at vi sikkert må sitte oppe hele natta sammen med oss i Agenda. Men så er det jo sånn at verden tar ikke slutt etter valget. Det skjer ting etterpå også, og 21. september så skal vi ha debatt om borgerlønn. Det kommer til å bli en av de store diskusjonene fremover. Og så skal vi ha valgvake for det tyske valget. Det ser ikke ut til å bli like spennende som det norske valget, men det blir innmari viktig. Men i dag så har vi altså valgdebatt, og så er vi veldig glade for å ha den sammen med DNB. Så jeg vil gjerne gi ordet til faktisk tidligere kollega Erlend fra DNB. Vær så god. Takk for det, Martha. Det var vanvittig gøy å se at vi klarer å fylle opp huset så til de grader her.
og jeg vet at det noen hundre som følger med på internett også. Hvis velgerne under 30 hadde avgjort noen av de viktigste valgene det siste året, så hadde presidenten i USA hett Hillary Clinton. Storbritannia hadde fortsatt vært EU-medlem, og vi hadde hatt en president i Frankrike som enten var blodkommunist eller medlem av Front National. Så ungdommen vinner ikke alltid gjennom, men alder er blitt en politisk akse som er ganske viktig i all politikk i vestlige land. Men for at ungdommen skal få gjennomslag, så må man faktisk gå og stemme. Og når Agenda kom til oss og spurte om vi ville være med på å lage et arrangement som skulle bidra til å stimulere ungdom til å stemme, så sa vi ja med en gang. Det synes vi er veldig gøy å være med på. For vi i DNB tenker som så at hvis ungdommen hadde fått bestemme i Norge, så tror vi det kanskje hadde vært et Norge som var litt grann mer åpent, litt grann mer innovativt, litt grann mer digitalt, litt grann mer bærekraftig. Og uten at jeg skal bli alt for politisk, så synes vi jo det høres nok så bra ut. Men det er ikke bare viktig at dere stemmer, det er også viktig hvem dere stemmer på. Og det skal ikke jeg mene om. Men vi er veldig glad for at i Norge er det sånn at vi har levende, sterke ungdomspartier som både utfordrer moderpartiene på å utvikle ny politikk og som engasjerer de unge velgerne til å faktisk gå og stemme. Og vi som er opptatt av de lange linjene, vi er veldig spent på å høre hva fremtidens politikere mener i kveld. Så jeg skal gi en praktisk beskjed. Det er ganske fullt her nå. Og når politikerne etter hvert kommer opp hit, så kommer det til å åpne seg noen ledige plasser der. Så det er et tips. Der er det godt og kjølig og fint å stå. Da skal jeg få lov å ønske dere en god debatt og introdusere kveldens debattleder. Hun heter Irene Halvorsen og er sjefredaktør i Nasjonen. Vær så god, Irene, og godt valg om 12 dager. Takk. Takk, Rafael. Tusen takk. Det er helt fantastisk å se stinn brakke når vi inviterer til ungdomspartilederdebatt. La meg aller først si, jeg er helt sikker på at mange her i salen, og også mange av de som følger oss på stream, veldig gjerne kunne tenke seg å stille spørsmål. Det tror vi ikke at vi kommer til å få til. Vi har en gjeng ungdomspartiledere her, som alle er både veldig flinke og veldig ordrike. Men vi skal prøve som best det er å stille gode spørsmål. Og hvis du har noe du virkelig brenner inne med, så kan du ta et papir og heve det opp, så skal jeg se om jeg får det med. Du må gjerne diskutere denne debatten på Twitter. Bruk gjerne hashtaggen valgdebatt. Og så er det en glede for meg som sjefredaktør i Nasjonen å ønske ungdomspartilederne velkommen. Vi står overfor et utrolig spennende valg i Norge, og 1 million nordmenn vet nå ikke hva de skal stemme på. Spørsmålet er om det er et demokratisk problem eller om det er bra. Det er i hvert fall veldig åpent. Og så får vi se nå om de som kommer opp her, som er selve demokratiets fortropp, om de klarer å gi dere noen svar. Dette er de folka som har den sure jobben med å forsvare de voksnes grå kompromisser for ungdom med brennende hjerter. De er kunnskapsrike, de er kompetente, de er kranglete, og de er morsomme, og de er helt sikkert helt forferdelig vanskelig å holde styr på. Jeg grugleder meg. Ta vel imot Linn-Elise Øhn Mellen fra Rød Ungdom. Andrea Sjøvold fra Sosialistisk Ungdom. Dette klarte jeg. Mani Husseini fra AUF. Ada Arnstad fra Senterungdommen.
Anna Kvam fra Grønn Ungdom. Så hyggelig for de grønne her. Noen. Ida Lindtveit fra Kristelig Folkepartis Ungdom. Tor Tustveit fra Unge Venstre. Norges liberale parti. Hedvig Heyerdahl fra Unge Høyre. Og sist, men absolutt ikke minst, Bjørn Christian Svensrud fra Fremskrittspartiets Ungdom. Vi starter som i Bibelen. De siste skal bli de første. Bjørn Christian Svensrud. Ja, hei. Hei. Og hei, alle sammen. Hva drømmer du om? Ja, det er mye rart. Akkurat nå så drømmer jeg mest om at vi skal fortsette i regjering. Men hvis du tenker på dette med hva jeg drømmer om at vi skal få til i løpet av min levetid, så har jeg lyst til å starte litt i andre enden av skalaen for livet. Og det er egentlig hos de eldre. Jeg drømmer egentlig om at de som har bygget landet vårt får en verdig alderdom. Og for meg så handler det egentlig om at de skal ha muligheten til å velge mer over sitt eget liv, spise når de vil, legge seg når de vil, drikke et glass vin når de vil, bo på hvilket sykehjem de ønsker, uavhengig om det er privat eller offentlig. Fritt behandlingsvalg. Ok, nå skal jeg stoppe deg. Hvor gammel er du? Jeg er 24. Er det vanlig blant 24-åringer at den aller øverste drømmen er at eldre skal få legge seg når de vil? Nei, men for å være helt ærlig så handler det egentlig om hvordan jeg ble politisk engasjert, som handler om at jeg hadde et veldig nært forhold til mine besteforeldre, og som ikke fikk i mine øyne den behandlingen de burde fått når de kom på sykehjem. Og derfor så har det blitt en greie for meg at jeg bryr meg om de eldre, og jeg mener at de fortjener en bedre eldreomsorg enn hva de har i dag. Så det er en av mine mange drømmer, men jeg jobber Kjempefin. For at de eldre skal få en enklere og bedre hverdag. Kjempefin. Takk skal du ha. Ja, du klapper det. Det kan vi klappe for. Det er veldig bra. Det er veldig bra. Hedvig Heyerdahl, du stilte meg et spørsmål rett før debatten her. Sånn, er du veldig, veldig streng på at det bare skal være én ting? Og da måtte jeg si ja, fordi du hadde skrevet en liten stil. Men altså, hva drømmer du om? Ja, det er også mye jeg drømmer om. Men det aller viktigste for meg i politikken, det er skolepolitikken. Fordi vi ser altså at selv om vi er veldig gode på sosial mobilitet i Norge i dag, så reproduserer norsk skole sosiale forskjeller. Vi klarer altså ikke veie opp for det vi har med oss hjemmefra når vi kommer på skolen. Og det mener jeg at virkelig vi fortjener, eller elevene fortjener at vi gjør noe med, fordi det er både urettferdig og usosialt. Kan jeg bare få stoppe deg der? For det betyr at din innerste drøm egentlig skolepolitisk ligner jo tilforlatelig på det gamle SV-slagordet ulike mennesker, like muligheter. Ja, det jeg mener da. Er at vi må ha en skole som bedre utjevner sosiale forskjeller i dag. Fordi det er jo den største nøkkelen til å løfte folk ut av fattigdom er jo utdanning, og det må vi gjøre bedre. Og så hadde jeg jo masse tiltak da. Men vi kommer helt sikkert tilbake til. Men jeg kan få trekke frem en ting da, siden du ba meg om å snakke med deg, og det er at vi har foreslått en skolerobek-modell. Og det høres kanskje kommunalt og kjedelig ut, men det vi mener da, er at vi skal ha en nasjonal tilsynsordning som fører tilsyn med de skolene som ikke gjør jobben sin godt nok, slik at vi kan ta tak i de kommunene som svikter elevene. Fordi jeg mener det er urettferdig at en kommunegrense kan ha noe å si om du havner på en god skole eller ikke. Så det er det jeg mener vi burde gjøre. Du vil ha en bedre skole, det er en bra drøm. Men kanskje Robek er litt sånn vanskeligere. Sånn nasjonal tilsynsordning, ja. Det høres mye bedre ut. Tor Tustveit, hva drømmer du om? Nei, jeg drømmer om at min generasjon er den som rydder opp etter våre foreldre. Jeg tror friheten er trua. Jeg tror det er et samfunn hvor alle har like muligheter, og alle kan lykkes, er trua av flere ting. Det ene er klimakrisen. Våre foreldre har alt for lenge ventet med å gjøre noe, ventet med å kutte utslipp, og nå har de skyvet en kjempestor regning ned til oss. Det andre er velferdsstaten. Det at våre politikere i dag ikke tør gjennomføre helt nødvendige reformer, gjør at mine barn, mine barnebarn og jeg kommer til å få dårligere velferdstilbud i fremtiden. Så jeg ønsker meg politikere som tør å gjøre de vanskelige grepa, som sikrer at også neste generasjon får det minst like bra som oss. Veldig bra, det fortjener vel også en klapp. Ja, vi er der nå.
Ida Lindtveit, hva KrFUs drøm? Eller din drøm? Når jeg skal si hva jeg drømmer om, så må jeg egentlig tilbake til 2005, og da jeg meldte meg inn i KrFU, da var jeg 13 år. Og de som husker tilbake til 2005, så var det også den tiden man gikk rundt med sånne hvite armbånd. Og på de så sto det «Make poverty history». Og det var derfor jeg meldte meg inn i KrFU, fordi det lever millioner av mennesker i ekstrem fattigdom i verden i dag. Vi har greid å redusere det, men fortsatt så er det sånn at 767 millioner mennesker lever i ekstrem fattigdom. Og Ban Ki-moon, han har sagt at vi er den første generasjonen som kan utrydde verdens fattigdom, og den siste som har mulighet til å stoppe klimaendringene. Og det er min drøm. Det er derfor jeg er engasjert i politikken, og det er det jeg drømmer om at vi skal få til vår generasjon i vår levetid. Det er ikke så lett å toppe den, Anna Kvam. Nei, jeg stiller til valg i år, og det er litt skummelt og også litt gøy, men det er fordi at den saken jeg mener er viktigst å kjempe for nå, den haster. I 2017 så har vi funnet mye, mye mer olje enn det vi kan utvinne hvis vi skal ha nubbesjans til å unngå kjipe klimaendringer. Og likevel så vil de store partiene fortsatt lete etter mer. Det må vi stanse. For det er ikke bare klimafintlig å lete etter mer olje nå. Det er også økonomisk risikabelt. Fordi når vi leter etter olje som ikke skal selges før på et tidspunkt hvor verden har satt seg mål om ikke lenger å være avhengig av fossil energi, så gambler vi jo på at verden ikke når de klimamålene som vi har vært med på å signere i Paris. Og det er uansvarlig. Og da er drømmen. Å være med på å stanse norsk oljeleting i neste stortingsperiode. Veldig bra. Ada Arnstad. Ja, vi ble jo bedt om å velge en hjertesak som vi trodde vi kanskje kunne få gjennomført i vår politiske karriere. Så har mange drømmer om både klima og fattigdom i verden. Men det jeg valgte denne gangen, det var suverenitetsavgivelse. At det skal bli en slutt på handelsavtaler som krever suverenitetsavgivelse fra den norske folk. At vi skal få reforhandlet et alternativ til EØS-avtalen. Og at fremtidig internasjonalt samarbeid ikke krever suverenitetsavgivelse om det ikke dreier seg om klima. Og for meg er det viktig fordi vi ser veldig store endringer rundt om i verden. Og vi ser mange mennesker som er maktesløse. Så kjenner jeg at de ikke har en stemme, og at stemmen deres ikke betyr noen ting. Og da mener jeg det er feil å flytte ut deler av stemmeseddelen til hver enkelt nordmann eller i andre land ut i verden. Vi må gi folk stemmen deres tilbake, og da må vi slutte å gi bort suverenitet. Takk litt for meg. Money. Ja, jeg mener at det som har vært for lite av i denne valgkampen, det er diskusjoner og debatter om internasjonal solidaritet. Så min drøm i løpet av min politiske karriere er at det skal bli fred mellom palestinerne og israelerne. Det er to folkeslag som har stått ved siden av hverandre og kriget mot hverandre i over 70 år. Palestinerne har opplevd blokade, mur, krigen i Gaza, de bildene vi ser. Og vi vet at det er mulig å løse det dersom de moderate kreftene får lov til å møtes på samme forhandlingsbord. Dessverre har de ekstreme kreftene fått lov til å definere, og det betyr at folk som vokser opp i flyktingleire, de blir født der, og de dør der, og deres barnebarn lever der. Derfor håper jeg at hvis det er noe jeg skal klare å få til gjennom min politiske karriere, så at vi klarer å få fred mellom palestinerne og israelerne, for det er nok krig i verden. Andrea Sjøvold. Ja, jeg har alltid kjempet for en ting litt ekstra mye. En hjertesak som jeg faktisk aldri kommer til å gi meg på før jeg får gjennomslag for det. Og det handler om at vi i det minste kan ha en anstendig og barnevennlig asylpolitikk. I dag så kommer det hundrevis av unger helt alene til Norge. Og de får beskjed om at Norge ikke vil ha dem. At når de fyller 18 år, ja, da skal de kastes ut av Norge. 155 barn har forsvunnet fra norske mottak bare i år, og vi vet fremdeles ikke hvor de er. Så hvis jeg kunne ha gjort bare liksom én ting for de ungene der, så ville det vært å gi barnevernet omsorgsansvaret for dem. Fordi det her er noen av de mest sårbare ungene vi har i dette landet her, og enslige asylsøkende barn.
ja, de skal få omsorg akkurat på samme måte som alle andre unger som ikke har foreldre i dette landet her. Fordi barn, det er barn uansett. Og sist, men ikke minst, Linn-Elise, hva er drømmen til deg? Jeg mener jo at fremveksten av Forskjells-Norge, det er vår tids største utfordring som samfunn. Vi som vokser opp i dag kan bli den første generasjonen på over 100 år som risikerer å få det verre enn foreldrene våre. Og uansett hvem som har styrt de siste 10 årene, så har forskjellene i Norge bare økt. Men det trenger ikke å være sånn. Vi vet at vi kan velge fellesskap framfor Forskjells-Norge, men da trengs det at vi tar et oppgjør med det. Jeg engasjerte meg politisk for at neste generasjon får det bedre enn den forrige. Jeg vil at klasseskillene skal ned. Jeg vil at vi skal ha et godt og anstendig arbeidsliv, og jeg vil at vi skal løse klimakrisen. Fordi problemet er hele tiden at man setter profitt foran klima, penger foran folk. Og la meg sitere kapitalismekritikeren Catwoman. You're all gonna wonder how you ever thought you could live so long and so large and leave so little for the rest of us. Det må vi gjøre noe med. Det er vår generasjons oppgave. Nå har jeg drukket så mye cola. Kaffe allerede. Jeg må innrømme at jeg så ikke Catwoman komme i en debatt om ulikhet i Norge, men det løfter den jo. Vi må kunne si det. Dessuten skulle man tro at vi hadde snakket sammen, fordi neste tema er nettopp ulikhet. Norge er et av de landene i verden med minst forskjeller mellom de som har mest og de som har minst. Men i likhet med i resten av Vesten, så har den norske ulikheten økt. Og det har den gjort systematisk siden 80-tallet, og det skyter fart i våre dager. Det øker mye mer enn i gjennomsnitt i OECD og i resten av OECD-landene. Hvis vi kan starte med deg, Heierdal, bør det å utjevne forskjeller være en politisk oppgave? Ja, jeg mener at staten skal gjøre det vi kan for at vi skal være likest mulig. Og Norge er, som du sier, også et av de likeste og så lykkeligste landene i verden. Og det er faktisk to ting da, som jeg mener at vi kan gjøre for å sørge for mindre forskjeller. Og det er å sørge for en god utdanning for alle som er lik, og det er å sørge for at alle får seg en jobb. Og for å ta litt snakk om det siste da, siden jeg var litt inne på dette med utdanning i sted, så mener jeg at det er tre ting regjeringen har gjort som er veldig bra, nettopp for å utjevne forskjeller, og det er å gi bedrifter mulighet til å ansette unge midlertidig for å skape oss erfaring, slik at unge og folk med hull i CV-en kan komme inn på arbeidsmarkedet. Det mener jeg er bra. Vi har økt lærlingtilskuddet, som gjør at vi får flere lærlingplasser. Og så har vi lansert en landstekkende ungdomsinnsats som sier at hvis du er ung, under 30 år, og hverken er i jobb eller i utdanning, så skal du få hjelp og veiledning fra NAV, slik at du kommer deg inn i jobb. Men hvis din regjering har gjort så mye for å redusere de økende forskjellene, hvorfor øker de mer under denne regjeringen enn tidligere regjeringer? Nei, en av grunnene til at forskjellene har økt veldig mye de siste årene er jo fordi at vi har hatt en veldig stor flyktningkrise. Vi har hatt den største flyktningkrisen siden 2. verdenskrig, og vi har tatt imot rekordmange flyktninger. Det skaper utfordringen til Norge, og da ser man også at ulikheten øker. Og så har vi gjort veldig mye bra, men det betyr ikke at vi har gjort nok. Ida, du var først ute, men alle har tegnet seg her, så kjør på. Ja. Jeg mener det er litt enkelt å si at bare flyktningkrisen er grunnen til at vi har økt ulikhet i Norge. Den har økt de siste årene, og den øker. Vi er et av verdens beste land å bo i, og som Erna ettertrykkelig sa i går også, så er vi de lykkeligste i verden. Sånn at det skal vi være stolte av. Samtidig så øker ulikheten, og det betyr at Norge er ikke verdens beste land å bo i for alle. Norge er ikke verdens lykkeligste land å bo i for alle. Og da tenker jeg spesielt på de barna som ikke kan feire bursdagen sin, eller ikke kan være med på fritidsaktiviteter, fordi at foreldrene ikke har råd til det. Men hvorfor støtter ditt parti denne regjeringen hvis ulikhetene øker under denne regjeringen? Ja, vi har vært med på, for eksempel, for noen år siden så ga regjeringen et budsjett som var mer usosialt enn noen gang, og da retta vi opp i det. Vi hadde et budsjett som var foreslått, hvor det var massive kutt i formuesskatten til de rikeste. Vi rettet opp i det og gjorde at nei,
Formuesskatten skal ikke reduseres til de rikeste, den skal reduseres på arbeidende kapital, arbeidsplasser, og ikke minst så skal vi rette opp i de skjevhetene som er for eksempel for minstepensjonister. Og ikke nok med det, vi har også sikret gratis kjernetid i barnehagene, som jeg mener er helt vesentlig for å få unger inn i barnehagene. Og nå mener jeg den store kampen fremover for å redusere forskjellene, for å redusere barnefattigdommen i Norge, det er å øke barnetrygden. Det er noe som alle partier har lovt opp gjennom tidene, men vi har ikke greid å øke den siden 1996. Det mener jeg er alt for dårlig når alle forskere sier at det er det som skal til for å redusere barnefattigdommen i Norge. Jeg vet, Mani, at du er ganske uenig i støttepartienes syn på seg selv. Kanskje du vil kaste deg inn på dette tidspunktet? Ja, jeg mener at vi nå ser økte forskjeller, rekordhøye forskjeller i Norge. Vi ser at over 100 000 barn lever i fattigdom i Norge, og vi ser at vi har mange mennesker som vil bidra, som er friske, men som ikke får en jobb. Og, skal jeg si, og på toppen av det, så har vi en regjering som kutter til de aller, aller svakeste. De kutter i støtta til syke mennesker, til arbeidsledige, til folk som har brandskader, folk som sitter i rullestol, for å gi de samme penger til de aller rikeste. Det er dobbelt urettferdig. Og derfor mener vi at det er ikke rart at forskjellene øker når regjeringen holder på den måten her. Derfor går vi, jeg har vært til valg på tre ting. For det første så skal ny regjerings viktigste jobb være å skape nye jobber, for vi vet at det er nøkkelen for å få folk ut av fattigdom. For det andre skal vi satse på en skole, men da må vi ha råd til det. Og vi er ærlige, vi sier skattene kommer til å økes for de som har mest, tjener under 600 000, så skal du betale mindre skatt. Det er for å få råd til lærere, læreplasser og flere helsesøstre. Og sist, men ikke minst, så vet vi at et rettferdig skattesystem som fordeler mellom de som har mest og de som har minst, bidrar også til å få ned forskjellene. Problemet er at ingen av dette her gjør dagens regjering, og det er ikke så rart når vi har en finansminister som mener at det å utjevne sosiale forskjeller ikke er en politisk oppgave. Vi skal ha... Her er mange som tegner seg både til innlegg og til replikken. Jeg tror det er Bjørn Kristian Sønsrud på replikk først, og så Hustveit på innlegg. Ja, altså for det første så er ikke jeg med på premisset om at det er en vanvittig svær økning av forskjellen i Norge. Ja, det øker, men det har de gjort siden 1980. Og hvis du ser på tallene fra 1980 opp til i dag, så er det altså Gro Harlem Brundtland som statsminister, og forskjellen økte aller mest. Det er jo litt fascinerende. Men jeg må bare si en ting. Det er altså ikke sånn at vi løser forskjellen med å øke skattene. Men dette var en replikk. Ja, men jeg må fullføre det. Nei, for da er det et annet innlegg. Men det viktigste vi kan gjøre, det er altså å sørge for at det skapes arbeidsplasser i landet. Og det siste norsk arbeidsliv trenger er flere skatter og avgifter. Grønn Ungdom, replikk, så er det huset her. Jeg vil bare skyte inn at det at forskjellene har økt lenge, det er jo ikke en unnskyldning for å på en måte redusere det problemet vi står overfor i dag, eller gjøre det noe mindre, eller ikke føre politikk i dag som skal redusere forskjellene. Synes du? Ja, men vi gjør jo politikk som reduserer forskjellene. Altså, det er mange som ikke anerkjenner det da, men da mener du det, og så går vi videre. Ja, det mener jeg, og det viktigste vi kan gjøre, det er faktisk å sørge for at skatten og avgiftene går videre ned, sånn at det skapes arbeidsplass i dette landet. Det er det aller, aller viktigste vi kan gjøre. Ja. Det er en utfordring at forskjellene øker. Først og fremst fordi det betyr at flere er fattige, og flere sliter. Hvordan skal man få folk ut av fattigdom? Hvordan skal man klare å løfte ut de svakeste? Jo, da må man 1. prioritere de som trenger det mest, og 2. sikre at barn kommer i barnehage, sikre tidlig innsats i skolen. Derfor er jeg stolt over at vi i den perioden her har gitt gratis kjernetid i barnehagen til lavinntektsfamilier, og Venstre går til valg på at alle lavinntektsfamilier skal få gratis barnehage. Nettopp så de barna som trenger det mest får komme inn i skolen. Men så synes jeg det her blir jo fort en skattedebatt. Og det er riktig at vi må ha et skattesystem som sikrer at det lønner seg å skape arbeidsplasser. For det er nettopp det å være i arbeid som er den mest effektive måten å løfte folk ut av fattigdom på. Og da kan vi ikke ha et skatteregime som skatter bedrifter ut av Norge. Men så er jeg enig at det å kutte formuesskatten på toppen ikke er det mest effektive. Venstre ønsker en annen modell hvor vi hever bunnfradraget sånn at vi skjermer gründere og skjermer nystartet bedrifter i stedet for å kutte på toppen. Men til AUF, det er jo et spørsmål. Dere var jo med på skattereformen. Så dere har også vært med på kutt i formuesskatt, dere har også vært med på kutt i selskatt, dere har også vært med på kutt i inntektsskatt. Så hva er det som, hvorfor er det, hvorfor funker formuesskattkutt når dere er med på det, men ikke det andre? Det må du svare på, Mani. Skal jeg svare på?
Det skal jeg gledelig svare på, fordi det handler om fordeling. Vi er enige, og vi startet det, de rødgrønne, da vi satt i regjering, og kuttet i selskapsskatten. Fordi vi mener det skal harmonisere med resten av de landene rundt oss, og det er bra for norsk næringsliv. Hvis man er opptatt av det, så bør man kutte i selskapsskatten, ikke i formuesskatten. Fordi da sier man at alle som har formuer skaper arbeidsplasser. Det er totalt feil. Vi vet at hvis vi kutter i formuesskatten, så vil vi skape null skatt ytre i Norge. Og folkens, for folk som er renholdere, lærere, journalister, folk som betaler en tredjedel av sin inntekt i skatt hvert eneste år, ta og si til dem at du skal betale en tredjedel, mens de rike onklene til FRP Høyre skal betale 0 kroner i skatt. Det er så urettferdig at det er knapt mulig å tro, og derfor mener jeg at det er viktig å ha en beskatning også på de aller, aller rikeste i Norge. Husveit, sa Heierdal replikk, og så må noen andre få slippe til her. Husveit. Ja, men jeg er helt enig med at det viktigste er selskapsskatten, og det viktigste er inntektsskatten. Men dere var jo også med på å kutte formuesskatten, og det kan du ikke sno deg unna. Vi hevet bunnfradraget. Og dere senket verdiforsettelsen av aksjer, som betyr kutt i formuesskatt til de du nå står og kritiserer oss for. For minstepensjonister, det er helt riktig. Nei. Heida. Nei, for selskaper. Ja. Du må lære deg skattesystemet. Dette synes jeg blir veldig useriøst av AUF. Arbeiderpartiet var med på den skattereformen vi hadde, og så har vi i tillegg gitt andre skatteletter, som er for eksempel en gjennomsnittlig lavinntektsfamilie har fått 15 000 i skatteletter. Det er ikke de rikeste. Alle her er enige om at de rikeste skal bidra sin del i skatt, men så har vi gitt dem skatteletter i tillegg, slik at de skal skape arbeidsplasser her i Norge og ikke flagger ut. Men så har jo også Arbeiderpartiet eller AUF her ingen andre løsninger enn økt skatt. Men her da, nå må jeg få spørre deg. Nå må jeg bare få spørre deg, fordi du sier at regjeringen altså kutter i skattene for at bedriftene skal bli i Norge og skape arbeidsplasser her. Det er jo basert på en tankegang om at rikdommen skal sildre ned fra de øvre lag og nedover. Ikke sant? Det er en trickle-down-effekt som er en kjent teori. Har du noen eksempler fra norsk eller landet rundt oss der det faktisk har funket? Poenget vårt er jo at vi har en særnorsk formuesskatt som gjør at som skaper en fordel for de bedriftene som er utlandske og ikke de som er norske. Du har for eksempel Farstad Shipping i Ålesund. De sa at de måtte ta opp lån for å kunne betale lønningene sine, og fordi de gikk ikke engang i overskudd, men de valgte altså å bli i Norge fordi at de var glad i den maritime klyngen de hadde på Vestlandet, men de hadde valget om å dra til London. Det handler ikke om trickle-down economics, det handler om common sense. Her. Det er faktisk ikke trickle down the common sense, men det var ikke noe stor applaus for den. Vi må gi noen flere replikker, og så er det flere som skal bringes inn. Lisa? Ja, når vi snakker om overskudd, for det var det du snakket om, selskapsskatten er jo nettopp det. Det er jo skatt på bedriftenes overskudd i motsetning til formuesskatten. Det er derfor jeg synes det er en dårlig idé å kutte selskapsskatten, men vi vil øke den tilbake igjen til 27%, sånn som det var før skatteforliket. Fordi problemet er at det skaper ikke nødvendigvis noen flere arbeidsplasser å drive og kutte i skattene. Det er ikke det eneste som er fornuftig. Og så tok KrF inn her nå at de mener de skal fjerne skatt på arbeidende kapital. La meg si det sånn som det ble sagt med Erna Solberg sine ord i 2013. Vi mener det betyr mer byråkrati og ikke spesielt klare grenser. Dette er det kutting av skatt på arbeidende kapital er ifølge statsministeren vår. Hvis det betyr at det er en så dårlig idé, så tror jeg kanskje vi for en gang skyld skal høre på Erna Solberg når det kommer til skattepolitikken. Og så skal vi ikke gjøre det, fordi jeg tror vi trenger en omfordeling i politikken. Det er jo nettopp det som er poenget. Men nå står vi i fare for å få nullskattytere. Og så vil jeg gi en utfordring til Arbeiderpartiet, fordi vi er enige om mye. Men dere går til valg nå på å øke skattene med 15 milliarder. Samtidig som dere sier at de 15 milliardene, de skal gå til økt forsvarsbudsjett. Da lurer jeg på hva som blir igjen av vår offentlige velferd. Den utfordringen må jeg notere meg, men da drar du oss langt inn i forsvarsbudsjettet, og det er ikke der vi er akkurat nå, så nå tror jeg vi skal få fortsette litt på ulikhet, og der er det først Svensrud, og så er hele raden her faktisk replikk, Svensrud. Har jeg replikk? Ikke innlegg? Jeg vil ha innlegg til det, så må vi gå på replikken først. Jeg bare får det, så blant annet.
Veldig, takk, det gikk på bra. Nei, men da kjører vi en replikk, først skal du få ordet. KrFU, ja, altså, fordi man blir utfordret direkte, så jeg vil gjerne ha replikk på det Linn-Elise sier. For det første, jo, redusere selskapsskatten var viktig, fordi selskapsskatten i Norge var høyere enn det det var i andre land. Det vil si at norske bedrifter hadde en ulempe på konkurransemarkedet. Derfor var det viktig, når alle landene rundt oss reduserte selskapsskatten, at vi jo gjorde det for å bedre de norske konkurransevilkårene. Og så vil jeg også si noe om skatteforliket. Men det kan du ikke huske en replikk. Der gikk man inn på at man skulle redusere skatten på arbeidende kapital. Det var Arbeiderpartiet med på. Nå har vi fått den todelingen. KrF ønsker ikke å fjerne formuesskatten, men KrF ønsker å redusere formuesskatten på arbeidende kapital, sånn som traktorer, sånn som fiskevær, fordi det er det som skaper arbeidsplasser. Formuesskatten for de aller rikeste, den kan være der, fordi de aller rikeste må bidra, og vi kan ikke ha null skattyter i Norge. Der er vi alle helt enige, så der kan vi legge den debatten død. Men det er jo helt irrelevant hva man vil når det er det som er konsekvensen. Anna, Grønn Ungdom. Ja, fordi nå sa jo KrFU her igjen at den typen skattekutt er det som skaper arbeidsplasser. Og det som plager meg litt med en del av den retorikken som høyresiden fører rundt skattepolitikk og arbeidsplasser, er at det ofte høres ut som at hva slags type skattesystem er nærmest det eneste som er med på å påvirke hvor mange jobber det skapes i dette landet her. Det som gjør det lett å skape jobber i Norge, og det som også gjør det ganske lett å tjene seg rik i Norge, det er at vi har ganske små forskjeller og en sammenpresset lønnsstruktur og et godt utdanningssystem. De tingene er også med på å påvirke. Den delen av politikken er også med på å påvirke. Og den delen av politikken er også avhengig av at man fører en skattepolitikk som fordeler. Og derfor går vi også imot å kutte mer av formuesskatten på toppen. Fordi at da får vi en effekt som gjør at vi omfordeler mye mindre, og det vil kanskje i neste omgang faktisk gjøre det vanskeligere å tjene penger og tjene seg rik i Norge. Og det burde høyresiden også ta med seg i beregningen av og til, ikke late som at skattepolitikken er det eneste som påvirker jobbskapingen. Men det tror jeg kanskje ikke de gjør, og det tror jeg Svensere har lyst til å svare på nå, så skal vi gå hit. Ja, og det er ikke sånn at skattesystemet er det eneste, men det er et av de mest virkningsfulle virkemidlene vi har for å sørge for at bedrifter har muligheten til å skape nye arbeidsplasser. Og det som på mange måter er paradokset når vi snakker om arbeidsplasser, er jo at vi sier vi skal skape. Altså det finnes ikke en regjering som skaper nye arbeidsplasser, det er det folka der ute som gjør. Og da er det viktig at de har rammene som skal til for å skape de arbeidsplassene. Og så er det jo sånn at noe av det farligste vi kan gjøre for arbeidslivet i Norge, det er jo å skru ned oljekranene. Altså det er 250.000 mennesker. Jeg regner med den, Anna. Ja, det er 250.000 mennesker som jobber i oljerelatert sektor. Og vi skal komme tilbake til oljesektoren og klima. Men vi kommer tilbake til oljesektoren og klima. Vi skal gjøre oss ferdig med ulikhet. Hvis dere sporer av gårde til forsvaret og olje, så får vi ikke lande av ulikhet. Da kan jeg holde meg innenfor ulikhet. For det er altså sånn at hvis du ser på Finansdepartementet sine tall, da, på skatteopplegget til Arbeiderpartiet, så ser man at det er 36.000 flere trygdede som vil få økt skatt, og du ser også at det er 200.000 pensjonister som får økt skatt. Det er i hvert fall ikke med på å redusere forskjellene. En liten klapp der, vi gir plass til den. Den vil jeg tro at da får svare på etter hvert, men nå skal vi først til Andrea. Takk. Jeg tror det viktige her, hvis vi skal bruke skattesystemet for å minske forskjellene mellom folk, så må det faktisk brukes omfordelende. Fordi det her handler jo om at vi har en regjering som synes det er helt greit at forskjellene mellom makt og rikdom øker mellom folk. Det handler om at sannheten bak det her er at noen er nødt til å betale for den skattefesten som regjeringen har arrangert for eliten i Norge de siste 4 årene. Og de som har betalt for det er jo de uføre som har nå mistet barnetillegget sitt. Det er de eldre med lave pensjoner som hvert år opplever at sine pensjoner blir mindre og mindre verdt. Det er de som tidligere fikk gratis fysioterapi, som var lamme, som var amputerte, som var brannskadde, som var kreftsyke. Det er de som betaler for det her. Fordi at vi kan snakke om skatt hit og dit og opp og ned, men det her handler ikke om tall og statistikk. Det her handler om virkelige folk og deres vanskelige hverdag. Og så har vi en regjering som systematisk prioriterer de på toppen, og det synes jeg er så skamløst egoistisk da, at forskjellene øker. Når de øker, så er det de som er mest som i det norske samfunnet, som stadig ber om mer og mer og mer, og de får det av regjeringen. Og nå må det her mase fra de som har mest, det må faktisk ta slutt. Og vi er nødt til å få en regjering som vil gi de som har minst mest, og skape en velferd for folk flest.
Tor Hustveit, hvorfor støtter Venstre en skamløst egoistisk politikk som tar fra lamme, kreftsyke og barn nødvendig velferd? Nei, for det første, ikke enig med premisset for spørsmålet. For det andre, ja, vi har gjort noen reformer denne perioden her, men ta barnetillegget som Andrea snakker om. Vi har ikke fjernet barnetillegget, men vi har sagt at... ingen skal tjene mer på utrykning enn de ville ha. Men har vel ikke sagt at dere har fjernet det heller? Nei, men vi har endret det, så ingen vil få mer i uføretrygd enn de ville fått når de jobber. Det er fordi uføretrygd med barnetillegg var en fattigdomsfelle hvor folk ikke kom seg ut til arbeid igjen. Og så mener jeg at skatt er viktig. Ja, det har vi snakket mye om. Men skatt er ikke det viktigste hvis vi skal redusere ulikhet. Det viktigste for å redusere ulikhet er jo faktisk sterk velferd. Men så vet jo alle vi her, og jeg vet at vi er en litt sånn nerdete gjeng, så vi har lest perspektivmeldingen. Vi vet det kommer store utfordringer for Norge i året som kommer. Og derfor mener jeg at dere som er opptatt av å redusere ulikhet skal ikke bare se på hva de lover, men de populære tingene vi lover, men også er det noen partier her som tør å gå til valg på vanskelige reformer. Vi har gjort en del reformer denne perioden her, for eksempel en høyere utdanningsreform, kommunereform, politireform, og så er mange, det er spredte replikkene opp, men det her handler jo nettopp om at skal vi sikre like god velferd i fremtiden, så må vi gjøre reformer så vi kan gjøre mer med mindre, og det sier også perspektivmeldingen, er det viktigste hvis vi skal sikre velferd også fremover, og velferd og sterkt sikkerhetsnett er det viktigste for å redusere forskjeller. Men det går jo ikke så veldig, veldig bra med alle disse reformene. Det er en protestbølge over landet mot mange av reformene. Ada Arnstad, hvorfor det? Takk for at du fikk ordet på den. Det passet bra. Det jeg må si, det her handler jo om ulikhet det også. Skal det være sånn at vi har et A- og B-lag for de grunnleggende tjenestene for tryggheten vår? Politi, landsmannskontor, lokalsykehus, der hvis du er i en storby, så har du de tjenestene nært deg. Hvis du ikke er det, så har du det ikke tilgjengelig. Det er eksempel rundt om i hele Norge på at politiet ikke kommer når det er innbrudd, og foreldre må finne frem brekkjernet når innbruddstyven står og banker på. Det er oppdrettsbedrifter i Nordland som har anmeldt politiet fordi de bruker 2 dager på å komme og undersøke innbrudd. Dette handler om mulighet. Jeg ønsker ikke at vi skal ha et A- og B-lag i Norge som skiller seg ut fra storbyene, i hvert fall hvis man tar seg råd til å kutte eller gi 1 milliard i skattelette til de rikeste, øke avgiftene som er flat og går utover alle av oss, uavhengig av hvor mye vi tjener, med 3,8 milliarder, da mener jeg at det mest grunnleggende oppgaven vi har, den skal vi løse. Nå har vi et alt fra blåblått til grønt replikk. Ønsker jeg Heierdal først. Ja, blåblått. Ja, det har vært bråk om noen av de store reformene som denne regjeringen har satt i gang. Men slik er det jo da, når man prøver å endre på ting, så må man regne med det. Men jeg synes det er viktig at vi husker på grunnen til hvorfor vi gjennomfører noen av disse reformene, som for eksempel kommunereformen. Det er fordi vi vil ha bedre tjenester ute i kommunene. Vi vil for eksempel at i en liten kommune hvor mange kjenner mange og det er et smått miljø, så vil vi gjerne at barnevernstjenestene og alle slike sånne tjenester skal bli litt større, slik at du kan slippe å kanskje møte på noen du kjenner eller har en relasjon til. Og det mener jeg er veldig viktig. Men bare for å spørre deg om det, fordi det er jo et argument som vi kjenner fra kommunalministeren. Men det at du slår sammen kommuner vil vel strengt at det ikke gjør så mye med de folka som bor der, sånn at nettverk knyttet til de tjenestene som du får, det vil du vel kunne ha overalt? Ja, nettverk vil man kunne ha uansett, men jeg mener det viktigste vi gjør er at vi skaper mer robuste tilbud og større tilbud i en større kommune. Men hva betyr egentlig robust? Det kan jeg svare på. Ja, kom igjen! Det er en utfordring når vi har barnevern rundt omkring i landet som er interkommunalt samarbeid. Det er en utfordring når vi har interkommunalt samarbeid som en sånn der, ikke overnasjonal, det er feil ord, men overkommunal greie, som altså gjør at man tar tjenestene vekk fra de folkevalgte organene opp i interkommunale selskaper, som altså er et nivå som forvalter velferdstjenestene til folk, og det er en utrolig dårlig løsning. Og det er altså sånn at det er veldig festlig å høre på Senterpartiet snakke om sentralisering, når vi vet at det var mer sentralisering da Senterpartiet har styrt landet. Men la oss holde oss på det interkommunale, for det synes jeg faktisk er veldig interessant. Ada Arnstad, interkommunalt samarbeid har altså vokst fram som en slags løsning for ikke å slå sammen kommuner, men det er jo en udemokratisk løsning egentlig, er det ikke da? Jeg må jo si det at det må jo være opp til dem i kommunen å avgjøre. Altså hvordan man løser noen ting best mulig. Og det er problemet med mange av reformene vi ser her i dag, så er det jo det at man går ut fra at ting blir bedre, bare det blir større.
Men man tar seg ikke tida til å faktisk spørre folk om det blir det. Man tar ikke seg muligheten til å se, blir jeg bedre med interkommunalt samarbeid eller ikke? Og jeg synes det underlig å høre på, fordi det her vi har godt grunnlag for å si det, at de som bor i små kommuner, de mest fornøyde med de grunnleggende omsorgsoppgavene. De som bor i middel, eller barnevern for eksempel, som blir trukket frem her, de har ingenting å si hvilken størrelse kommunen har, for hvor fornøyd folk er med det. De eneste man mer fornøyd med i store kommuner, det kollektivtilbud og biblioteker. Og jeg synes det fint med kollektivtilbud og biblioteker. Jeg synes bare at man skal høre på folk når det gjelder de grunnleggende omsorgstjenestene. Folk vil ikke ha de her reformene. De gir ikke bedre tjenester, og det sparer ikke penger. Hvorfor skal man gjennomføre det? Jo, det kan jeg svare på. Ja, det mange som har lyst til å svare på det, men det ikke din tur akkurat nå. Nei. Ja, jeg synes det litt rart at Ada åpnet med å si at hun var mot overnasjonalt samarbeid, men hun har et varmt forsvar av overkommunalt samarbeid. Du ser bare det at bare fremveksten av det interkommunale samarbeidet er et tydelig tegn på at kommunestrukturen i dag er foreldre. Og det ene går på at man får stadig flere eldre i mange av distriktskommunene, man får stadig større behov for nye tjenester, og det er den ene delen. Men det andre er at det kommer en rekke muligheter vi kan gripe i helseteknologi, for eksempel, som de små kommunene ikke har store nok fagmiljøer til å ha. Og jeg synes ikke man skal stå her og si at ja, folk flest er fornøyde med barnevern. Jeg bryr meg egentlig ikke om hva folk flest mener om barnevern. Jeg bryr meg om at barnevernsbarna får et godt tilbud, og det er det må handle om, ikke hva alle andre i kommunen som ikke har noe som helst med barnevernet føler om barnevernet. Og det som er vidunderlig for en nasjonredaktør er at diskusjonen om ulikhet forsvant ut i distrikts-Norge. Det er så deilig. Men kan jeg fullføre det jeg begynte på? Heidan. Ja, tusen takk. Interkommunalt samarbeid, det oppstår jo bare fordi kommunen har behov for hjelp. Og da er det jo helt åpenbart en grunn til at vi trenger større og bedre tjenester. Og så vil jeg fullføre det jeg begynte på i sted. For jeg vil nevne en reform som nesten ikke har vært noe bråk om da. Og det er den reformen som Tore så vidt nevnte i sted på høyere utdanning. Det vi har gjort er at vi har satt i gang et arbeid som sørger for bedre og sterkere fagmiljøer rundt omkring på de høyere utdanningsinstitusjonene i Norge i dag. Og grunnen til at det nesten ikke har vært noe diskusjon om det, er jo fordi at det har vært enighet om det. Men ikke det vidunder, hadde ikke det vært en ganske bra ledetråd da for andre reformer? At vi kan, lage en reform som folk faktisk synes er god, og som har en bra målsetting, og folk kjenner at det liksom ramler på plass. Da. Så er jeg bare glad, jeg. Nettopp. Svensre, og så skal vi inn i midten her. Jeg vil litt tilbake igjen til barnevernet når vi først er inne på distriktspolitikk. Fordi det handler om er at når du bor i en kommune med 500-1000 innbyggere, så har ikke kommunen nødvendigvis råd til å ha så veldig mange ansatt i barnevernet, fordi at det er en liten kommune. Og barnevernet, altså, hva er det folkedebatten og barnevernet handler om? Jo, det handler om at man skal ta barna vekk fra foreldrene sine. Og grunnen til at det ofte skjer i enkelte sammenhenger, særlig da i små kommuner, er fordi at barnevernet ikke har hatt ressurser nok til å drive med forebygging. Altså du kommer inn i etterkant i stedet for i forebygging. Og da, for å ta et eksempel, jeg ser på min egen kommune, Horten, hvor jeg er fra, så har vi noe vi kaller for Hortensmodellen. Veldig innovativt. Men det handler om å altså sette barnet i sentrum, og så har du ulike tjenester som går rundt barnet. Og det handler også om familiekontorene, for eksempel. Kjempeviktig. Men det er klart at du er nødt til å ha ressursene som grunnlag for å få til de tjenestene når du skal ha barn i sentrum, ressursene rundt. Og da kan du ikke ha én ansatt. Og så vil Ada si, jo, men alt vil bare bli bedre hvis vi bare øker kommunebudsjettene. Men det er altså sånn at denne regjeringen har sørget for tidenes resultater for kommunene der ute. Det har aldri vært så gode resultater i kommunene på 20 år. Så det går ganske bra med norske kommuner. Men det er altså sånn at noen steder så må du ha større robuste kommuner for å skape robuste tjenester til befolkningen. Det er noe med det ordet robust som ikke utløser den applausen som jeg tror du ventet deg. Altså. Vi må jobbe litt med det ordet. Men dette opplevet var en tydelig utfordring til Arbeiderpartiet og Senterpartiet, sånn at nå var den først til Ada knyttet til robusthet og barnevern, og så skal Mani... Ja, jeg mener at kommunene må ha mer frie midler hvis de skal gjøre jobben, og da hjelper det ikke at man øker budsjettene. Og, ja. Jeg skal la den ligge, for du sa jo som at jeg kom til å nevne det, så jeg går heller på det med barnevern. Fordi hvis det her var en reform, for å sørge for at vi skal få bedre barnevern i Norge, hvilket alle av oss er enige om, ja, da burde du tatt utgangspunkt i hvordan kommuner er det som ikke gjør det bra på barnevern. Du burde begynt der, og så burde du se en løsning på det, og slå sammen kommunene. Det har man ikke gjort. I denne reformen så har fasiten alle blitt sagt, hvis det blir større, så blir det bedre. Og så ser vi at på mange av de grunnleggende omsorgstjenestene, altså det meste av det kommunen gjør, det er å levere små kommuner gode tjenester til innbyggerne sine. Men vi skal hoppe over det, vi skal la det gå, for å slå sammen uten at vi vet at det løser problem med barnevern eller andre tjenester.
Mani. Ja, takk for det. Altså, jeg mener jo at denne regjeringen har økt forskjellene mellom de som har minst og de som har mest, men også økt forskjellene mellom bygda og byene. Hvor de kutter i bevilgningene til de minste kommunene for å gi det til de aller, aller rikeste. Og la meg nevne en reform da, som de også har innført med knappest mulig flertall, denne her firekløveren her. Det er regionreformen. Jeg kommer fra Akershus, jeg kommer fra Jessheim. Viken, folkens. Vi skal bli en del av Viken. Og la meg bare si det sånn da. Folk i Akershus vil ta toget inn til Oslo. Folk i Akershus, ungdom i Akershus, vil gå på skole i Oslo. Men nei da, vi skal ha en region bestående av Østfold og Buskerud. Altså, sorry ass, men jeg vil ikke ta toget til Hallingdal eller Trøgstad. Det er liksom, det er ikke der behovet ligger. Folk vil inn til byen, og derfor må vi ha en regionreform som faktisk fanger opp. Ikke en regionreform laget på bakrommet. Om region. Okay. Eller om reformer. Bare en kort replikk til Susanne. Nå er Hustveit, og så får svare på det. Så dere er en lang rekke. Må KrF svare om regionreformen? Må du virkelig snakke om regionreformen? Av alle ting man skal gjøre i dag? Fordi, kan jeg bare si det? En kort replikk til det Mani sa. Fordi han snakker om Oslo, og jeg skulle gjerne hatt Oslo inn i den regionreformen, at det var Oslo, Akershus, Østfold for eksempel. Men Oslo sa jo nei. Og hvem er det som styrer der? Det er Arbeiderpartiet. Så hvorfor sa ikke... Ja, men hvorfor sa ikke dine politikere ja, som styrer den kommunen, fordi, da kunne vi fått den regionreformen. Jeg er uenig at vi skal begynne å tegne kartet før vi diskuterer hva skal vi egentlig løse. Ja. Det er det som er hele problemet med regionreformen, med kommunereformen, med politireformen. Alle de reformene som dere går med er å begynne å tegne kartet fremfor å diskutere hva er det vi egentlig skal løse. Hva er det vi egentlig skal løse? Der har regjeringen et problem, og derfor trenger Norge en ny regjering. Mine damer og herrer, vi har snakket om ulikhet, og vi har snakket om distrikt, og vi bør via bolig, klima og andre ting. Jeg lurer på om vi skal hoppe inn i boligpolitikk og ulikhet. Litt, jeg vil tro at flere i salen er noe mer opptatt av det enn regionreformen. Så la oss bare skru om hjernene nå. De av dere som ble veldig lei seg for at vi ikke fikk liksom, dykket litt mer ned i regionreformen. Dere bare snakker med noen av disse etterpå, så ordner vi det sånn. Ja, vi gjør det sånn. Bolig og boligpriser. Norsk boligpolitikk i en setning. Alle skal eie sin egen bolig. Ja. Det har vært norsk boligpolitikk. Jeg holder på å si siden tidenes morgen, men det er jeg heldigvis ikke gammel nok til å vite. Politiske løsninger for helt utsatte grupper har vi hatt, men i det store og det hele så har det vært markedet som har ordnet dette. I den senere tida så har boligprisene, særlig i norske byer, skutt dramatisk fart. Og det er for unge folk nå, selv med jobb, vanskelig å etablere seg på boligmarkedet. Da må vi bringe inn noen av de som ikke har hatt ordet på en stund. For eksempel deg, Ida Elise. Linn Elise, unnskyld. Det går fint. Nei, boligmarkedet er jo en av de få tingene som ikke har blitt noe særlig politisk regulert på veldig lenge. Før, etter krigen, når man skulle bygge landet på nytt, så hadde man en god del gode ideer for hvordan folk skulle komme ut i å eie bolig. Man hadde gode ordninger gjennom Husbanken. Man bygde sin egen bolig og har veier i Oslo som heter Sjølbyggeveien og andre flotte ting. Men poenget er at man har latt boligmarkedet løpe løpsk, og politikerne har verken vært flinke til å regulere det eller bygge nok boliger. Det vi vil gjøre, det er å sørge for at unge også kan komme inn på boligmarkedet. For i dag så er det sånn at hvis du bor i Oslo og har lyst til å komme inn på boligmarkedet, så kan du tjene 500 000 kroner i året, og fortsatt så er ikke det nok til at du kan komme inn på boligmarkedet og eie bolig i Oslo. Derfor så må man kort og greit bygge flere boliger. Det tror jeg de aller fleste i dette panelet her er enige om. Både studentboliger, så vil jo vi også bygge kommunale boliger, og sørge også for at Husbanken igjen blir restored to its former greatness, sånn at man kan få litt lettere lån hvis man er ungdom. Og i tillegg så må man styrke leie til eie. Det at når du da leier bolig, så kan du da putte litt penger inn, sånn at du kan etter hvert eie din egen bolig og spare mens du da leier. Disse tingene tror jeg kommer til å bidra til at unge faktisk kommer inn på boligmarkedet, fordi dette er også med på å underbygge Forskjells-Norge, og det er store forskjeller på hvem som kommer til å kunne eie bolig i Oslo, og hvem som må leie ganske lenge. Vi vil ikke at det skal være sånn, og du må få hjelp fra mamma og pappa, og du kun kan kjøpe bolig hvis du er bemidlet. Veldig bra. Takk.
Boligmarkedet er helt sikkert på å engasjere veldig, og jeg må bare, nå var det så lenge siden, så nå ville jeg at du skulle få litt ordentlig plass. Men dere andre som har snakket en del, dere må fatte dere mer i korthet. Ja. Andrea? Ja, altså ifølge Nordea, unnskyld DNB at jeg tar opp en konkurrerende gang, men ifølge Nordea så er det kun en av fire unge mellom 19 og 29 som i dag kan kalle seg for boligeier. Og det her er en nedgang fra i fjor, og jeg tror at hvis ikke vi tar tak i dagens boligmarked, så vil det bare være færre og færre som får muligheten til å kalle seg for boligeier. Og i dag så er unge rett og slett avhengig av å låne fra mamma og pappas bank og deres lommebok for å komme seg inn på boligmarkedet. Og sånn kan vi ikke ha det. Jeg står for en politikk der uansett hvem du er, og uansett hvor du kommer fra og hvor du skal bo i landet, så skal du få muligheten til å eie din egen bolig. Og da har vi i SV kommet med mange gode tiltak. Leie til eie, kjempegodt tiltak. Med egne ungdomsboliger kan man også ha, der ungdom har muligheten til å stadig komme seg inn på boligmarkedet. En annen ting som jeg synes er veldig synd at regjeringen gjorde, det er at man har fjernet unge førstegangskjøpere fra Husbanken. Nå er det kun varige vanskeligstilte som har muligheten til å ta opp startlån i Husbanken. Vi vil ha ungdom og unge førstegangskjøpere inn i den ordningen igjen, og styrke Husbanken, så at man får flere inn på boligmarkedet. Og så skal jeg bare si to ting til. Det var raskt! Ja, men bare kjempekult. Fordi jeg kommer fra Bodø. Eller kult. Ja, det er veldig kult. Jeg kommer fra Bodø. Og vi i SV vil ha et prøveprosjekt i Bodø, der man skal ha delt eierskap. Det vil si at hvis du sliter med å få egenkapitalkravet, så skal staten kunne gå inn som medeier i din bolig. Og over tid så har du kjøpt deg den boligen, eller når du selger den, så skal staten får de pengene tilbake. Og er det sånn at jeg er nødt til å flytte i Bodø igjen for å komme meg inn på boligmarkedet? Det er fint der, altså. Men jeg vil helst bo i Oslo, og jeg vil ha sånne prøveprosjekt over hele landet og andre tiltak. For eksempel at vi vrir skatten fra arbeid til eiendom. Ja, veldig bra. Jeg må innrømme at jeg ikke trodde at det å bringe Husbanken inn på krevde at vi gikk over på et annet språk, men jeg noterer meg at det er nødvendig. Jeg tror vi må spille litt på begge sider her, sånn at jeg ser at både Hustad, Heierdal og Svensrud har notert seg, og ja, alle har notert seg på denne. Bare vær så snille og fattere i beinhard korthet. Heierdal først. Ja, helt enig. Vi må bygge mer, og vi må bygge raskere. Derfor har regjeringen blant annet forenklet byråkratiet og mange av disse reglene som gjør at vi kan bygge nå små boliger i sentrum billigere enn før. OBO sier at de kan bygge boliger nå for 400 000 billigere, og det gjør at boligbyggingen skytes fart i. Da må jeg bare få bryte av, fordi at jeg fikk en lapp fra siden her som handler akkurat om det. Mm. Fordi dette er jo nye regler som handler om, det er nesten like sexy titlen som Robek, nemlig Tekst 17. Det er jo nye regler for bygging av boliger som gjør at boligene ja, blir billigere, men blir det ikke også veldig mye dårligere? Ja, men vi tenker at nei, vi gjør ikke det. Hvorfor skal ungdommer bo i dårlige boliger da? Nei, det mener jeg ikke. Vi har innført Tekst 17 for å redusere noen av kravene som gjør at det blir billigere og du kan bygge boliger lettere. For eksempel så finnes det er forskjell på om du skal bo en kort periode i sentrum som ung student da, enn om du skal etablere deg og bygge lenger. Så da mener vi at kravene kan være forskjellige. Men her da, betyr det at vi skal ha billige, dårlige boliger i sentrum? Og gode, dyre boliger utenfor. Nei, det gjør ikke det. Men jeg mener for eksempel at jeg som er student da, trenger ikke å ha de samme kravene som til utsikt og til liksom, alt mulig sånn, som man stiller til andre typer boliger man bygger når man skal bo der en periode og ikke for resten av livet sitt. Men jeg mener absolutt at vi skal jo ha gode og fine boliger i sentrum også. Ja. Svensre, og så Anna Kamp. Takk. Altså, hva betyr det da at det er, på en måte, at det er lavere krav? Hva er det egentlig betyr? Altså, jeg bor altså i en bygård fra... Hva blir det? 1916 blir det. Ja. Og så vil vi pusse opp den leiligheten, og man da graver bakover i veggene der, så ser du at det er mye rart på veggene. Altså, det er ikke sånn at det var fantastisk standard i 1916, og likevel så er folk fornøyde med å bo i en gammel bygård. Men det å redusere... akkurat på hvilken måte opplever du at det er sånn veldig relevant nå? Jeg opplever at det er relevant fordi at ordstyret sa at vi skulle ha så ekstremt mye dårligere standard. Det skal vi altså ikke ha. Det er ikke sånn at vi å redusere kravene, så kommer vi til å havne tilbake 100 år i tid i standard. Men hvor mange år da?
det blir jo et håpløst spørsmål. Det egentlig handler om er hvordan vi kan få billige boliger for unge mennesker, og da handler det også om små boliger. For eksempel 25 kvadrat kan være en veldig fin størrelse for en person. Men det er jo lov i dag å gå helt utenom tekstsetten og bygge 25 kvadrat. Men så må du for eksempel ha universell utforming på også veldig små boliger. Jeg er for universell utforming, men kanskje ikke på de aller minste leilighetene, fordi det skaper utfordringer for boligprisen. Og så er det sånn at boligprisen er redusert med 400 000 kroner i byggekostnadene, og det mener jeg er veldig positivt. Men den store, store elefanten i rommet når vi snakker om boligpolitikk og boligbygging er skattepolitikken. Fordi at alle her er enige om at vi må bygge flere boliger, at det må gå raskere, så er vi litt uenige om virkemiddelbruken, men der er vi enige. Der vi derimot ikke er enige, er i hvilken grad vi skal endre det skattesystemet som i dag er lagt opp sånn at det er så lønnsomt å eie mange boliger og investere i bolig fremfor for eksempel arbeidsplasser, at det er det de store investorene spekulerer i. Det er med på å drive prisen opp, det er med på å gjøre det vanskeligere å komme inn, og det er også med på å øke presset i leiemarkedet, for det er flere som kanskje kunne eid, hvis det var litt lavere priser, blir dyttet nedover i leiemarkedet. Men nå har jo regjeringen faktisk gjort noe knyttet til investeringer i bolig, ikke sant? Sånn at du ikke lenger kan eie fem boliger, men bare tre. Det er blitt litt skrytt. Du skal få, vær så god. Det er blitt litt dyrere å eie en bolig nummer to enn det var. Men det er fortsatt mye, mye mer gunstig for veldig mange å eie mange boliger i stedet for å investere i andre ting. Og vi kan ikke nøye oss med bare å redusere litt på gjeldsgraden man beregner på når man eier bolig nummer to. Man må gjøre det rett og slett dyrere å eie flere boliger. Og man må også kanskje begynne å trappe det rentefradraget. Og det må Arbeiderpartiet og Høyre som styringspartier være med på å svare på om de vil. For dette her er i ferd med å utvikle seg til et klasseskille mellom generasjoner. Da tar vi... Ja. Ok. Direkte spørsmål til AAP og Høyre. Ja eller nei? Vil dere redusere rentefradraget? Mani? Vi går til valg på å øke ligningsverdien på sekundærbolig. Fordi det mener jeg er viktig å gjøre. Fordi jeg er helt enig i at det som er problemet i dag i Oslo, det er at det er alt for mange som spekulerer i bolig. Men du vil ikke redusere rentefradraget? Nei, det er ikke vår politikk. Fordi jeg mener det ikke nødvendigvis fungerer. Men å øke ligningsverdien på sekundærbolig gjør at det blir dyrere for spekulantene å eie flere boliger. Og på den måten kan vi også frigjøre flere boliger til ungdom. Jeg kan svare enkelt. Det var et direkte spørsmål til Harald også. Jeg kan svare enkelt. Ja, vi vil redusere rentefradraget. Husk at jeg vet at det fortjener en klasse. Altså, Harald kom med en veldig bra ting her nå. Ja. Dere vil redusere rentefradraget. Hvor mye da? Nei, Høyre. Jeg tror Høyre skal få svare på Høyre. Skal Hustveit få svare på Venstre? Vi tar det sånn en liten stund til. Nei, det har jeg ikke tall på her nå. Jeg har ikke tatt på det nå. Hustveit, Venstre er jo helt enig i det, at det skal være mer gunstig å investere i arbeidsplasser enn i gammel murstein. Ja, jeg synes det er veldig rart at hvis jeg starter en bedrift, så må jeg betale full verdsettelse på aksjene, men hvis jeg kjøper en bolig, så får jeg ganske mye lavere beskatning. Men, og jeg tror det er viktig å påpeke, for det kommer ikke så ofte fram, det er ikke noe man skryter om, men vi har faktisk gjort en del på det den perioden her. Vi har økt formuesskatten på bolig nummer to ganske kraftig, så nå koster det mye mer å ha bolig nummer to enn før. Og en del av skatten, det er litt teknisk da, men når man senker inntektsskatten som en del av skattereformen, så senker man også rentefradraget. Så vi har gjort rentefradraget mindre gunstig nå enn det var tidligere. Så vi har faktisk gjort en del den perioden her, som gjør det mindre lønnsomt å investere i bolig, som gjør at de som er inne på boligmarkedet taper, og som gjør at vi unge vinner fordi vi får lavere skatt når vi jobber, som gjør at vi kortere vei inn på boligmarkedet. Kan jeg bare få spørre deg også, hva synes du om forslaget fra Linn Elise og RV om leie til eie? Jeg synes det kan være et godt forslag. Og Arbeiderpartiet. Ja. Og en hel rekke gode folk her. Nei, jeg synes det kan være et godt forslag, men det mener jeg noe kommunene må stå, for det er ikke et statlig, det er ikke noe staten skal gjøre, men noe kommunene kan gjøre. Fordi det er forskjell på Oslo og Eidsvoll, der jeg er fra. Og i Oslo er det en veldig høy boligpris, Eidsvoll er det lavere boligpris. Kanskje er det riktig da for Oslo å ha et leie-til-eie-program? Jeg tror ikke det hadde vært riktig for andre steder hvor det er lavere boligpris. Ok, bra for Oslo. Kanskje vi fortjener det ikke? Ja. Jeg tror det. Ida, ja.
kort på det. Eie til eller leie til eie. Det synes vi er veldig positivt. Og det er noe av det vi har tatt i ordet for, og vi har også tatt i ordet for å gjøre det som en nasjonal ordning. Så det er vi veldig positivt til. Jeg vil bare men si du, om... Får du gjennom det i dagens konstellasjon, eller må du begynne å leke med de folka her? Ja, jeg bryr meg egentlig ikke så veldig mye om hvem jeg skal leke med for å få det gjennom. Hvis man fremmer det, så er det om å gjøre at de som er for det stemmer for det i Stortinget. Og nå er det flertall. Hvis alle herifra bort hadde stemt for det på Stortinget, så hadde det vært flertall. Sånn at det er det jeg er opptatt av, å skape flertall for forslagene våre. Men det, jeg vil bare si en ting når det gjelder boligpolitikk. Fordi utfordringen med boligpolitikken, og det har vi alle felles, det er at det er ganske lite sjanse for noen har da greid det, å få igjennom en litt mer radikal boligpolitikk hos moderpartiet vår. Fordi at de aller fleste i Norge eier bolig, tjener godt på det, og de ønsker ikke en politikk som gjør det mindre gunstig. Derfor er det ekstremt vanskelig. Det gjør også at vi er enige om ganske mye her i panelet, og vi presser våre moderpartier på det. Alt det som Rød Ungdom sa, er jeg enig at vi må gjøre mer av i norsk boligpolitikk. Det er en salig allianse som bygger seg frem her, altså. Men jeg vil si en ting til også, for jeg har ikke vært inne, og det er BSU-ordningen. Og den er bra, den. Men det er en ting som er utfordrende med den BSU-ordningen, det er at du kan spare i BSU-ordningen til du er 35, og du kan spare opp til 300 000 kroner. Da må du spare ganske lenge for det første for å komme opp til 300 000 kroner. Og jeg mener det er veldig merkelig at vi bruker 1 milliard kroner i året på statsbudsjettet til å gi rentefradrag til folk som sparer i BSU, som allerede er inne på boligmarkedet. Derfor mener jeg det er en av de tingene vi kan gjøre for å styrke. Vi kan ta pengene derfra, legge dem inn for eksempel i Husbanken, sånn at ikke vi subsidierer folk som eier bolig, men folk som skal inn i boligmarkedet. Unge folk som sliter med å komme seg inn. Ja, de bør få lån av Husbanken eller andre og få gunstigere betingelser på BSU-kontoen sin. Her er det masse folk som har tegnet som får replikk, så jeg har bare lyst til å, siden vi fikk en sånn utrolig deilig allianse her, RB-KrF, så vil jeg gjerne ha, så jeg gjerne vite, stryke BSU for gamliser på 35 som allerede er inne i boligmarkedet, ja eller nei, Ada? Nei. Nei? Hvorfor ikke? Vi er for å ha BSU, fordi vi ser jo det at jo da, det er en ordning som definitivt kan forbedres, uten tvil, men det er fortsatt sånn at ungdom er svakere enn veldig mange andre aldersgrupper på boligmarkedet, og det å da fjerne eller gjøre store endringer på den ordningen, det tror ikke vi tjener ungdom. Da er vi er for å utvide rammene til Husbanken. Vi mener at det må gjøres sammen med BSU-ordningen, ikke uten. Nå skal jeg bare si, alle vil ha ordet her en siste gang, og så skal vi gå videre fra bolig. Så da må dere tenke gjennom om dere kan si noe som står så hardt at jeg bare bestemmer at det blir ordet for aftenen på bolig. Kom igjen, Manni. God utfordring. Okay. Altså, veldig god forslag fra Rødt. Det er et forslag som jeg har foreslått på Stortinget. Og så hører jeg at KrF er positiv til det, og da lurer jeg på hvorfor de stemmer imot de forslagene. Nei, stemmer heller for FRP og Høyres forslag. Blant annet det gjelder på Husbanken. Nei, det er forskriftsendring. Nå snakker jeg. Hvor man kutta i pengene til Husbanken, og så har vi fortsatt å gjeninnføre det. Nei, men Manni, du må først få svare på om det stemmer. At hun har stemt for FRP og Høyres budsjett. Da har man stemt for å få ned midlene til Husbanken. Rett og slett, det er det det handler om. Hvis du er enig med meg, så må du stemme på Arbeiderpartiet. Jo, men det du snakket om var at vi hadde stemt for den forskriftsendringen, men den forskriftsendringen, det stemmes ikke over i Stortinget. Jeg snakker om bevilgningen til Husbanken. Ja, men det er det alle her har snakket om. Da snakker du om to forskjellige ting, og det er et retorisk artig poeng. Men vi har redusert midlene til Husbanken i våre budsjetter. Og så er det dette her med BSU. Og jeg mener at vi bør endre på det, fordi i dag er det 60% av de som har BSU, de eier en bolig allerede. Så de får skattekutt ved å tillegg eie en bolig, og derfor mener jeg, og derfor kommer vi til å pushe vårt parti på å se på ordningen med BSU, fordi det er ikke holdbart at vi gir skattekutt til folk som allerede eier. Det skal være en ordning for å få folk inn på boligmarkedet, ikke være konger i boligmarkedet. Konger? Ok, slutt på 35 år gamle konger i boligmarkedet. Skal vi kutte BSU for 35 år gamle, Andrea? Jeg vil kutte BSU-en for alle. Ja. Jeg vil avvikle BSU-ordningen, fordi den er med på å tydeliggjøre og styrke de forskjellene som vi allerede ser
ser på boligmarkedet. De 1,3 milliarder kronene som gir i skattelette til de som har BSU, ja, det kan vi bruke på å styrke Husbanken for å bygge leieboliger, for å få delt eierskap i flere prøveprosjekter. Fordi det her handler om at vi må få flere inn på boligmarkedet og ikke ha ordninger som er med på å liksom, styrke de forskjellene vi allerede ser. Dette er også en viktig del av kampen mot Forskjells-Norge. Linn-Elise, bu til BSU. Ja, jeg synes det var en rørende enighet nå mellom KrF og Rødt i boligpolitikken. Det vil jeg gjerne... Dette vil jeg utforske videre når vi kommer inn på Stortinget, rett og slett. Det blir 12. Også, september, blir det dating? Ja, det blir det. Boligpolitisk, men så vil jeg bare tilbake til to superkjappe ting. Og det ene er vi vil også avvikle BSU. Det andre var vi vil ha høyere skatt på bolig nummer to når du eier det. Det tredje er tilbake til Tech 17, som Hedvig sa først og fremst handler om at folk ikke skulle ha så god utsikt. Det er ikke det det handler om. Det handler om at man bygger i dårligere standard. Blant annet kutter universell utforming. Dette er ikke sånn vi får alle inn på boligmarkedet, folkens. Nei? Sensere. Takk. BSU-ordningen er egentlig veldig spennende, fordi at du får en veldig skille mellom høyre og venstreaksen, føler jeg. I hvert fall her og der. Og jeg mener at det er genuint positivt. Jeg mener at det er genuint positivt at vi har en ordning som inspirerer mennesker til å spare. Og det at man sparer til bolig, mener jeg genuint også er positivt. Og vi er tilhengere av BSU-ordningen, ønsker å videreføre den, og også styrke BSU-ordningen. Men så må jeg jo også si da, at noe jeg er veldig redd for når det kommer til boligprisene, er en ting er boligmarkedet. Det viktigste vi kan gjøre da, er jo å sørge for at det blir flere boliger i høyden, særlig i Oslo sentrum, sånn at vi får flere boliger. Det er jo etterspørsel og priser, altså det har jo noe med hvordan markedet fungerer. Men så er det de som bor på leiemarkedet. Og de som bor på leiemarkedet er jo kanskje de som da sitter litt lengst nederst ved bordet, fordi de ikke har råd til å eie en egen bolig. Og det som er min bekymring er jo at når vi snakker så varmt om å øke beskatningen på sekundærbolig, så er jo mitt spørsmål er, hvor er det den regningen egentlig havner enn? Når man innfører eiendomsskatt på boliger som viser seg også å gå ut over OBOS-boliger, hvem er det den regningen egentlig går til? Så du vil ha lavere skatt på sekundærboliger, sånn at foreldrene dine, eller mine, kan eie flere boliger, sånn at de kan leie den ut til de som stemmer på Linn-Elise. Nei, nei. For det er jo på en måte... Ja. Det var veldig spesielt. Det var ja, veldig spesielt. Men altså, det du i hvert fall sier er BSU, det vil du ha. Det er fint, det er bra. Du vil ha Tech 17, det er fint, det er bra. Utsikt eller ikke, luft eller ikke, spiller ingen rolle. Ingen ønsker å få utsikt. Nei, kjempebra. Og så vil du bygge mye høyere. Ikke sant? Høyere og billigere. Og kjærlighet til alle. Ja, absolutt kjærlighet til alle. Men en liten, viktig detalj til da, som vi kanskje diskuterer litt for lite, det er jo også at ikke alle kanskje trenger å bo innenfor Ring 3. Og når regjeringen har sørget for... Men det er ingen her som har sagt det. Og når vi da har sørget for, og når vi nå har sørget for en rekordsatsning på kollektivtransporten i storbyene, og i tillegg sørger for at Intercity blir ferdigbygd innen 2032, så vil vi se at... Men vi kan ikke begynne med Intercity, det er viktig. Det blir veldig, veldig, veldig langt unna boligmarkedet. Det er også boligpolitikk. Alt er boligpolitikk, egentlig. Det betyr at jeg kan bo i Horten og ha under en time inn til Oslo. Ja, så bra for deg. Og bra for de som har da kommet seg inn på boligmarkedet i Oslo. Heidal, Hustveit, Ida Littveit, Anna, kan vi gå videre for bolig da, eller må vi liksom dvele veldig lenge her? Du stryker deg. Heidal. Ja, jeg skal holde meg veldig kort. Vi er for BSU, og derfor har regjeringen også økt BSU-ordningen. Og nå ser vi altså at det er flere unge som faktisk eier sin egen bolig. Den har steget med 42% i gruppen 25-30 år i 2015, mens den kontra i 2004 kun var på 34%. Og så er jeg faktisk enig at vi... Små skritt, så kan vi til slutt eie... Ja, vi kan se på hvordan vi kan gjøre BSU-ordningen mer rettferdig. Det er jeg helt med på. Og så til dette med forskrifter. Det jeg sa var at vi forenkler de, sånn at vi kan bygge boliger billigere og raskere, og det gjør vi. Og så mener jeg at jeg som student for eksempel ikke trenger de samme strenge kravene til andre boliger, men det betyr ikke at vi skal bygge dårligere. Ok, men da er det... det var ikke klart. Jo, det var klart. Det var klart. Husk, det var et kort, Anna. Kort, kan vi avslutte da? Ja.
Ja. Nei, norsk. Jeg føler ofte norsk. Nei, vi kan ikke det. Jo. Kom igjen. Ja, nei, jeg føler norsk politikk blir ofte litt sånn overflødighetshorn, hvor vi bare har nok til alt, alltid. Og jeg synes boligpolitikken er et veldig godt eksempel på det, hvor man skal ha BSU, man skal styrke hus, man skal liksom gjøre alt. Men jeg synes man må tørre å prioritere litt av og til. Og hvis jeg var finansminister, så hadde ikke jeg prioritert BSU. For det en, de som har det, er i stor grad folk som eier bolig allerede. Og to, veldig mange av de som sparer BSU får hjelp hjemmefra. Da vil jeg heller ta tiltak til de som jobber hardt, eller de som står utenfor, sånn at de kan komme seg inn, og ikke de som får penger hjemmefra eller allerede bor i en bolig. Det blir helt feil sånn det fungerer. Det er veldig bra. Der har du alliansen. Ja. Ja, det var så rørende det at vi må gå videre. Vi lar den stå. Og det oppleves som nok så ensomt i den BSU-heia-gjengen. Men det kan dere snakke mer om senere. Vi må over på noe minst like viktig, nemlig arbeid. Arbeid til alle var en paradegren i Norge. Sånn er det ikke lenger. Onsdag forrige uke så skjedde et tidsskille. Da kom SSBs nye arbeidsmarkedsundersøkelse. Og for første gang i moderne tid er andelen av befolkningen i arbeid nå lavere i Norge enn i noe annet land i Nord-Europa. Lavere enn i noe annet land. Siste tre måneder så gikk andelen sysselsatte i aldersgruppen 15-74 år i Norge, som jo er de fleste som er i jobb, det er jo noen gamlinger som holder på lenge, men likevel, ned til 66,8%. Sverige, Danmark, Island, Tyskland, Storbritannia, alle disse landene med alle sine problemer og utfordringer, de gruser Norge. Den utviklingen har Arbeiderpartiet prøvd å snakke om i dagens valgkamp, Mani. Men det går jo ikke så bra. Hvorfor gjør det ikke det? Nei, det er jo en underkommunisert problemstilling. Jeg mener det er alvorlig at sysselsettingsgraden i Norge er så lav som den er. Det betyr at vi har gjort noe fundamentalt feil. Og da er det siste Norge trenger, det er fire år til med en regjering som ikke klarer å skape jobber, som ser på flere unge blir uføre. Nå ser vi at over 75 000 unge under 30 år er hverken i arbeid eller utdanning. Det mener jeg er sløsing av Norges ressurser. Derfor trenger vi en regjering som bruker pengene på fellesskapet, som bygger landet, ikke selger det, og som sørger for at vi får flest mulig gjennom arbeid. Sånn kan vi også få råd til fremtidens velferdsstat. Det er ved å ha folk i arbeid, og der ser vi at denne regjeringen har totalt feilet. Men, ja. Mani, jeg skjønner at du har noe å kjempe for nå, fordi Arbeiderpartiet har aldri vært så lav på målingene noensinne. Men hvis vi kan prøve å holde oss til... Jeg er jo veldig glad i å snakke om naturressurser, men hvis vi bare prøver å holde oss til arbeid nå, så da holder vi tråden på det litt. Spencer først. Heiral, Hustvedt, jeg har notert dere alle. Nå var det multitasking her, sånn. Takk for vannet, det var kjærkomment. Men, vann er godt. Nei, jeg prøver en norsk naturressurs. Det og, ja, absolutt det, absolutt det. Men det er altså sånn at det er veldig hyggelig å være et sted hvor DNB er medarrangør. For hvis man ser på hva DNB Market sier om det som tas opp her med at sysselsettingsgraden er gått ned i Norge, så er det først og fremst fordi at vi har en større andel av befolkningen som er eldre. Det er den største årsaken til at sysselsettingsgraden går ned, og at andelen av befolkningen er ned. Og da, altså, Mani kan ikke sitte på Stortinget og veta at folk skal bli yngre. Det går ikke. Det tror jeg ikke Mani hadde hatt lyst til det, for det er jo en veldig fantastisk mulighet. Men du kan altså ikke veta at folk blir yngre i dette landet. Men folk blir jo eldre i andre land også. Ja. Jo, men vi vet jo det at eldrebølgen skyver over Norge nå. Det blir men det større... gjør det jo i hele verden. Det kommer som en bølge, da. Altså, akkurat som en bølge. Jeg er ingen økonom, men dette er det DNB Markets som sier. Ja. Og hvis man ser på tallene og analysen til DNB Markets, så er det sikkert det er noen som kan bekrefte det eller avkrefte det, men i hvert fall som vi har forstått det, så handler det om at det er at årsaken er at det er en større andel av befolkningen som er eldre. Men bare, for å spørre, ja. Altså, det blir flere eldre, det drar sysselsettingsandelen ned, det blir flere yrkesaktive kvinner, det automatiseres, det kommer innvandring, men alderssammensetningen i Sverige for eksempel, den er nok så lik som i Norge. Så hvorfor er sysselsettingsgraden høyere i Sverige enn i Norge da? Hvis alder er liksom et så viktig argument. Den viktigste årsaken til at sysselsettingsgraden går ned i Norge er på grunn av alder.
det er den, det er den, det viktigste årsaken. Men hvorfor klarer svenskene da? Nei. For de har akkurat lik alderssammensetning som i Norge. Skaper jobber, det er forskjell. Men nei, du, det, nei det, bare så det jeg har sagt. Jeg kan godt ta en hel rekke her, sånn, fordi det vi, for det første, når vi startet denne regjeringsperioden, så fikk vi tidenes oljeprisfall. Nei, men det får du ikke starte med nå. Det får jeg ikke, nei. Nei, du får ikke det akkurat nå. Nå skal vi snakke om sysselsettingsgraden, ja, og jeg skjønner at det henger sammen, men skal vi ta liksom hele historien fra dere startet? Så blir det, ja, det tar vel lang tid, mener du? Ja, det tar jo litt tid, det tar fire år. Det tar fire år, Hustveit. Nei, jeg er helt enig. Dette er en av de store utfordringene vi står overfor. Vi må få flere inn i arbeid. Og så først til AUF. Jeg synes det er litt hul kritikk du kom med her, at du sier at det er fire tapte år. For i så fall var det de åtte årene før det også tapte år. For da sank hadde vi også høyere sysselsettingsgrad enn det vi har i dag? Nei, sysselsettingsgraden falt hele veien. Og poenget er, det er ingen norsk regjering som har finnet en kur for å få opp sysselsettingsgraden. Men hvis du ser til Sverige, hvis du ser til Tyskland, hva er det de gjorde annerledes? Jo, det ene var at de sikret at det alltid lønte seg å jobbe. De turte å gjennomføre store velferdsreformer. Det er det bare ett parti som går til valg på i Norge, og det er Venstre. Vi har sagt at vi må se på sykelønnsordningen, at vi må tørre å se på arbeidsavklaringspenger, uføretrygd, og man skal ha en reform hvor det blir likere satser, i stedet for alt som i dag, at det er en veldig gunstig ordning. Det gjorde de i Sverige, det gjorde de i Tyskland, det fikk opp sysselsettingsandelen. Og så må vi gjøre mer i tillegg til det, sikre omskolering av folk, sånn at folk som er i olje i dag kan få seg andre jobber, få flere til å stå lenger i arbeid. Men vi har prøvd så mye, og alle partier her kommer nå til å snakke om akkurat det samme som meg, men de kommer til å utrate reformdelen, og det er den delen har vært viktig for å få opp sysselsettingsandelen i de landene som du brukte som eksempel. Mannen må nesten få svare på den direkte utfordringen, og så har jeg notert meg både Heyerdahl, Anna Kvam og Ada. Altså, som du hører, så klarer ikke høyresiden å svare på hvorfor det går så mye bedre i Sverige. Når vi har akkurat det samme alderssammensetningen som vi har i Norge. Og det er et tall som denne gjengen her ikke vil snakke om. Og det er de 75.000 unge som er under 30, som i dag er hverken i arbeid eller i utdanning. Og der er på en måte, vi har fått folk i regjeringen som er sånn life coach. Må stå på morgenen og skaffe deg en jobb eller en utdanning. Det er ikke det folk trenger. Folk trenger politikk. Folk trenger arbeidsplasser. Folk trenger studieplasser. Det er det som sørger for å få disse her ut i aktivitet. Sånn kan vi få flere mennesker i aktivitet. Poenget er at vi har en regjering som ikke snakker om dette her. Og jeg mener det er et stort problem, for det er et stort utenforskap i landet vårt. Folk vil jobbe, men det mangler jobber, det mangler studieplasser, og da har vi bare en ting å gjøre, og det er å kvitte oss med FRP Høyre-regjeringen. Men jeg har hørt at de snakket om det her, så hei da. Ja, det er veldig sant. Jeg vil gjerne snakke om hvordan vi kan hjelpe unge inn i arbeidslivet, og det gjorde jeg også i starten, men jeg kan godt gjenta det, Mani, for det har du litt problemer med. Fordi forskjellen mellom oss to er at jeg faktisk har noen konkrete løsninger for hvordan vi vil hjelpe unge inn i arbeidet, og de og det kan jeg nevne igjen. Vi har gjort det mulig å ansette flere midlertidig. Det mener jeg bra, så vi får en fot innenfor og litt erfaring. Ja, det er du uenig med. Vi har økt lærlingtilskuddet, slik at det skapes nå 500 flere lærlingplasser, fordi at det har blitt lønnsomt for bedriftene å ansette lærlinger. Arbeiderpartiet økte ikke lærlingtilskuddet en gang mens de satt 8 år i regjering. Og tre, vi har lansert en ungdomsinnsats som sier at alle under 30 år, som ikke er i utdanning eller i arbeid, de skal få veiledning og hjelp fra NAV, slik at de kan komme inn i arbeid. Men fra AUF her, så hører man som vanlig bare kritikk, men de kommer ikke med en eneste løsning selv, utenom å øke skattene, og det skaper ikke flere arbeidsplasser. Nå må du vente litt, Manni, for du skal få ord igjen, jeg lover. Jeg har et par utfordringer til deg også. Men også har vi et par replikker her. Anna, vil du svare rett inn på det som Herdal sier, eller skal vi ta replikkene? Så kommer jeg til deg. Ja, det gjør vi det. Andrea, SU. Ja, jeg vil ta opp det her med midlertidige stillinger. Fordi noen av oss er faktisk ganske avhengig av å få en lønn på kontoen hver eneste måned. Også, ja, få en penger, også kalt lønn. Vi har nemlig ikke muligheten, som ganske mange i dette landet, og stadig flere, muligheten til å leve av renters rente. Og da må vi ha et trygt og anstendig arbeidsliv. Og de fleste av oss, også ungdom, vi ønsker trygghet, og vi er avhengig av trygghet i arbeidslivet. 9 av 10 unge, de ønsker fast jobb.
Og uten fast jobb så blir det faktisk ekstremt mye vanskeligere å planlegge fremtiden. Vi har akkurat brukt dritlang tid, eller ikke lang nok tid, på å diskutere boligpolitikken. Hvordan vi skal få flere unge inn i boligmarkedet. Ja, skal jeg gi deg en grunn til at man ikke får flere unge inn i boligmarkedet? Ja, det er fordi de sitter med midlertidige stillinger. De får ikke lån i banken, og da får man heller ikke eie sin egen bolig. Og en annen ting med midlertidige stillinger, det gjør at man ikke tør å si ifra hvis det er for dårlig sikkerhet. Hvis det er urettferdighet som skjer på jobben. Fordi du vet ikke om du kan få sparken på grunn av det. Så vi vil ha et trygt og anstendig arbeidsliv, fordi det her er det som skaper trygge liv. Anna, kom. Anna. Jeg tenker vi må liksom prøve å... Prøve å vente først til applausen har lagt seg, og så snakke. Det vi må prøve er å løfte perspektivet litt, fordi... Når vi snakker om sysselsetting i 2017, så er vi nødt til å diskutere tiltak på kort sikt, sånn som vi gjør nå, for eksempel for å møte den ledigheten som vi har fått de siste 3 årene. Her er det litt uenigheter mellom partiene og mellom for eksempel Arbeiderpartiet og Høyre, men vi er også nødt til å diskutere hvordan Norge skal se ut på lang sikt. For vi har en stor sysselsettingsutfordring i dette landet når vi er oljeavhengige i en tid hvor verden har bestemt seg for å slutte å slippe ut klimagasser. Og det at vi i en tid hvor vi har mistet 60 000 arbeidsplasser på 3 år, på grunn av oljeavhengigheten, på grunn av en fallende oljepris, fortsatt har en helt sånn hellig enighet mellom de 3 store partiene i norsk politikk om at mer oljeavhengighet er riktig medisin i møte med den utfordringen, det synes jeg er ganske utrolig. Det at man tror at man kan skyve dette problemet foran seg ved å lete etter mer olje, ved å åpne nye felt, ved å gjøre oss enda mer sårbare for en fallende oljepris, det er uansvarlig. Den sysselsettingsmelden kommer vi til å få i fleisen hvis vi ikke snur i tide. Og det er derfor jeg på en måte er her i dag. Da. Ja. Og da er vi plutselig over på olje, og der er det, vet jeg at det er mange som vil snakke med, men jeg kommer til å presse dere tilbake til kort sikt først, fordi det var i ferd med å ta her, knyttet til midlertidige stillinger. Så vi skal være der bitte litt grann til. Midlertidige stillinger, Heidal, hvorfor er det bra? Ja, vi har sagt at fast ansettelse, det skal fortsatt være hovedregelen i norsk arbeidsliv, og vi ser også at det har ikke blitt en eksplosiv økning i antall midlertidige, mens vi har sittet i regjeringen, det har faktisk gått litt ned. Hvor lenge er det siden dere åpnet for det? Da starten av regjeringsperioden, men det viktigste her, 2015, takk, det tallet hadde jeg ikke akkurat i hodet. Men det viktigste her, det er at jeg skulle også, som SU ønsket at det valget det sto for meg og for oss unge, eller for folk som har hull i CV-en, mellom en fast jobb, eller en fast jobb som man kan velge, men vi vet at det ikke er sånn at man kan velge å vrake sånn, så derfor sier vi at en midlertidig ansettelse er bedre enn ingen ansettelse i men det hele tatt. Men er det? Hvor lenge vil du ha en midlertidig jobb? Hvis du bare kan la meg fullføre først. Fordi så ser vi også at flertallet av de som har vært ansatt midlertidig, de kommer ut i fast arbeid. I løpet av 2 eller 3 år. Så derfor mener jeg at det faktisk er en god ting. Fordi at for oss unge da, for eksempel jeg, er ansatt midlertidig, og det gjør at jeg kan få litt erfaring før jeg får drømmejobben senere. Line. Ja, ja. Noen er enige i det, at det er bra med den erfaringen før man får drømmejobben. Men Line Elise, du mener midlertidighet er dårlig. Hvorfor det? Ja, la meg begynne med dette. Fordi det er et problem at vi har fått en økt tilgang til midlertidig ansettelser. Det som er forskjellen nå med denne regjeringen er at de har økt den generelle adgangen. Før så var det også mulig, men nå er det økt. Forskjellen er at når de styrte landet, den rødgrønne regjeringen, så var det cirka like mange midlertidige ansatte som det er nå. Det må vi ikke være i tvil om. Det er ikke sånn at det har vært en eksplosiv vekst, det var det første året, men etter det så har den avtatt litt. Men det er fordi nesten hele veksten har kommet i bemanningsbransjen. Det er et utyske vi ikke snakker om. Og det er viktig, fordi bemanningsbransjer gjør at du kan leie inn folk ganske kort. Det er roten
til så mye arbeidskriminalitet og sosial dumping i norsk arbeidsliv. Nå sier blant annet Kripos at vi har fått mafialignende strukturer i norsk arbeidsliv. Nå brer det om seg med arbeidslivskriminalitet, og arbeidslivskriminalitet seiler opp til å bli en av de største utfordringene for det norske samfunnet. Dette er et problem man ikke tar tak i. Og da er det ikke rart at folk ikke står i arbeidslivet. For når du blir skyflet fra bemanningsbyrå, fra jobb til jobb til jobb, du får ikke lån, du blir utbrent, du har ikke noen særlig gode rettigheter, lønns- og arbeidsvilkår, det kan du bare drite i, fordi du er avhengig av å ta den neste jobben når bemanningsbyrået ringer. Men, og det som er problemet, er at dette ble jo selvfølgelig innført gjennom EU og EØS-avtalen vi har. Og vi hadde et forbud mot privat bemanningsbyrå fram til tidlig 2000-tall, så endret man det, og nå er det sånn at de største firmaene innenfor bygg og anlegg i Oslo, det er ikke lenger statlig sånn, veidekk og den type ting. Nå er det bemanningsbransjen. Det er et kjempeproblem, og dette må vi ta tak i. Hvis vi skal ha et godt arbeidsliv der folk orker å stå i jobb lenger, så må man få skikkelig lønns- og arbeidsvilkår på plass, og det er i ferd med å raseres med denne regjeringen. Jeg ble ikke veldig glad. Jeg vil tro at de blåbe ikke vil være helt enige at en åpning på flere midlertidige ansettelser er det som har ført til mafialignende tilstander i arbeidsmarkedet. Nei. Men, Bjørn Kristian, kan du ikke svare på noe av dette? Det var mye, men jeg skal prøve. Jeg har tall her. Det er en økning på 0,5% i midlertidige stillinger etter at vi åpner den generelle tilgangen. Men jeg skal ikke glorifisere midlertidige stillinger. Jeg mener at det er at det er positivt at man har en fot innenfor arbeidslivet i stedet for begge føttene utenfor. Det mener jeg helt genuint. Det er bedre enn å ikke ha jobb overhovedet. Men alle er enige at faste stillinger er det aller beste. Men problemet og utfordringen ligger i de arbeidsgiverne som ikke evner å følge loven. Og uavhengig om man er for eller mot midlertidige stillinger, så er det en utfordring at du har arbeidsgivere som ikke følger loven. Og det som er det aller viktigste når det kommer til midlertidige stillinger, det er at det skal være et midlertidig behov. Og hvis du da har en arbeidsgiver som later som at det er et midlertidig behov, men så er det egentlig et fast behov, da får vi en utfordring. Og da mener jeg også at man må se litt innover i seg selv når det kommer til staten, for staten er aller verst på akkurat det punktet. Og da, altså, direktorater, departementer, ja, kommuner. Men når du sier det, at det må ikke, adgangen til midlertidige stillinger må ikke skjule et egentlig behov for varig arbeidskraft. Ja. Hvordan helt konkret vil Fremskrittspartiet og denne regjeringen sørge for at det ikke skjer? Ja, først og fremst så handler jo adgangen til midlertidige stillinger handler jo om at hvis du er, for eksempel er en liten bedrift, da, som de aller fleste bedrifter i Norge faktisk er, de er små og mellomstore. Og så står du og tenker, i en vanskelig situasjon, skal jeg utvide bedriften min, eller skal jeg ikke utvide bedriften min? Ok, jeg prøver. Vi prøver med en stilling til og ser hvordan det går. Det er et midlertidig behov. Og når det da har gått et år, og hvis du som bedriftseier tenker, jeg har fortsatt behov for dette, da har det mennesket krav på fast ansettelse. Og det er sånn loven egentlig fungerer. Og hvis den fungerer sånn, så er det egentlig et veldig godt system. Det er flere som ønsker replikk her. Tudde og Ida, vil dere ha replikk, eller vil dere ha innlegg? Dere vil innlegg? Ja, innlegg, ja. Da skal vi til Ada. Takk. Vi i Senterpartiet mener jo at norske lønns- og arbeidsvilkår, det er et fortrinn vi har i verden. Altså hvis vi skulle ha begynt å konkurrere på å ha dårlige lønns- og arbeidsvilkår med resten av omverdenen, så ville vi tapt den konkurransen. Vi kan ikke være størst og billigst, vi må være best, vi må ha høy kvalitet. Og det er ingen vei utenom denne diskusjonen om arbeid, uten å gå inn på utdanning. Og for oss så er tida kommet for å satse på ordentlig på yrkesfagene, fordi det vi hører fra teknologibedrifter rundt om i landet, så sier han vi vil ha kvalitet i samtlige ledd av bedriften vår. Det betyr også at vi trenger sterke folk fra yrkesfaglinjene. Men per i dag så er det en nedprioritert linje, og det er nesten 60% som ikke fullfører i løpet av 5 år på yrkesfag, i motsetning til 86% på studiespesialisering. Vi har en kjempeutfordring, for det er her næringslivet skriker etter, det er her industrien skriker etter, og da ønsker vi i Senterpartiet at man skal gå inn for vekst
vekslingsmodeller som gjør at fra dag 1, fra videregåendes første år, så kommer du inn i en bedrift. De får lov til å fortelle, de får lov til å bidra til kunnskapen du bygger, og det øker jo sjansen for at du blir i bedriften etterpå. Men en tettere band mellom de dyktige folkene vi har på yrkesfag, de må prioriteres opp, og de må komme i tidligere kontakt med bedrifter. Det trenger vi. Og så en siste ting, når det gjelder på lang sikt og naturressursene, så er det sånn, naturressursene finnes rundt om i landet, og da må vi ha gode tjenester nært folk. Ja, takk. Den skal vi komme tilbake til. Jeg er ikke frekk nok, jeg må bli frekkere. Andrea, og så skal vi videre. Ja, jeg vil ta det litt videre på det Ada startet med yrkesfag. Og nå skal jeg faktisk gjøre noe jeg ikke gjør så veldig ofte. Jeg skal rose regjeringen. Jo, fordi jeg synes det er dritkult at dere har økt lærlingtilskuddet. Det er kjempeviktig at vi øker lærlingtilskuddet. Og det skal vi gjøre mye fremover. Men det er fremdeles sånn at det er ikke alle i Norge som har rett til å fullføre utdanningen sin. Hvis du går på yrkesfag, så har du i praksis i dag, og i teorien, ikke retten til å fullføre utdanningen din. Og hadde vi sagt det samme til de som gikk på studiespesialiserende i dag, at liksom, ja, nå har du hatt 2 år med norsk og fremmedspråk og ja, historie og matte, men det er dessverre ikke plass til deg på 3. året, så du må bare finne på et eller annet å drive med. Det hadde jo ikke blitt akseptert, ikke sant? Så man må i dag få lovfestet rett til læreplass. Alle skal få muligheten til å fullføre sin utdanning, og det her er liksom grunnpilaren i hvordan vi ser forskjellene på de som driver med faglig arbeid, de som har fagbrev, og den respekten de fortjener, og da må vi faktisk lovfeste deres rett til å fullføre sin utdannelse. Da skal vi over på politikeres absolutte mareritt, ja- og nei-spørsmål. Lovfestet rett til lærlingeplass. Ja. Lovfestet rett til lærlingeplass. Ja, ja, ja. Lovfestet rett til lærlingeplass. Ikke lovfestet, men alle som går yrkesfag og er kvalifisert til det, skal få en læreplass. Vi får jo jobb. Så tja. Altså lovfesting. Ja, men. Nei. Ja, men. Nei. Altså, ja, da er nærmere ja enn nei, egentlig. Ada. Så her, Mani. Nei. Ja. Anna. Ida. Nei. Nei. Tor. Nei. Nei. Da skal dere siste som sier nei få lov til å utdype det, men ja. Kort. Ja, ok. Du skal også få utdype det. Ja. Så det er ikke det. Kom igjen. Kom igjen, Mani. Skal jeg begynne? Ja. Ja, fordi jeg mener at 9000 yrkesfagelever som i dag står og venter på læreplass, står i Norges mest meningsløse kø. Og vi vet hva vi skal gjøre for å få disse elevene ut i lære. Da kan vi bevilge penger, da kan vi gi penger til bedriftene for å ansette dem. Og vi har foreslått det 4 år på Stortinget nå. Det har FRP og Høyre stemt imot. Så det er faktisk mulig å gjennomføre det, men det har da regjeringspartiene stemt imot. Nøyaktig hva da? Vi har fortsatt 150 millioner for å ansette de i lærebedrifter. Det har det stemt imot. Hvert eneste år. Det har stemt imot økt lærlingsinnskudd, så det er greit. Det har det stemt imot. Ja, ja. Det har det stemt imot. Ja. Nå er dere litt urettferdige mot hverandre her, men nå skal dere få lov til å svare. Ada, hvorfor nei? Vi er imot lovfesting, fordi vi mener det er å forby noen ting i stedet for å faktisk løse et problem. Vi er mye mer for at du faktisk går inn for å ha vekslingsmodellen, som jeg snakket om tidligere, på norske skoler. I dag er det bare 400 elever og lærlinger som har den ordningen. Det må vi søke for at blir fair. Det er en mye bedre løsning. Lovfestet, hvorfor ikke? Anna? Jeg vil lovfeste, ja, så jeg tror jeg... Du vil lovfeste, da. Beklager. Ida. Ja, det er meg. Nei, for det første så mener jeg at man får ikke flere arbeidsplasser av å lovfeste dette, og det er det det går på. Man må skape de arbeidsplassene, og de må skapes i bedriftene. Og da trenger man økt lærlingtilskudd. Derfor har KrF sagt at lærlingtilskuddet skal tilsvare en skoleplass, for det er det det handler om. Det handler om utdanningen til de elevene. Da må lærlingstilskuddet økes. Ja, vi har økt det nå, og vi skal øke det mye mer videre. Så handler det også om en ting til. Jeg må bare si det, som vi også gjennomført, og det er at man skal sette krav om at bedrifter skal ha lærlinger ved anbudsrunder. Ja. Det har vært et kjempeviktig endring som har skjedd denne perioden, som gjør at bedrifter får et insentiv til å ha læreplasser i bedriften sin. Og nå nikker alle, og det er sånn utrolig deilig bekreftelse som gjør at dere skal klappe. Og så skal vi gå videre. Veldig, veldig, veldig. Dere må svare på hvorfor. Ja, vel. Jeg tenkte at Ida var så flink her til å fortelle hvorfor de blå og grønne har liksom nådd hverandre opp i en høyere enhet. Men dere vil ikke det. Dere klarer... Kan ikke Ida få stå for dette? Jeg tror det. Enig. Vi har nemlig 20 minutter igjen, og da skal vi snakke om klima og olje.
Og så... Yes! Så kan dere fortsette på gangen med menneskerettigheter og verden der ute. Ok. Der ser du jo, internasjonal solidaritet ble igjen kastet ut på gangen. Jeg vil jo, på mange, mange vil nok si at klima har litt med internasjonal solidaritet å gjøre. Det er også viktig, det er viktig. Så la oss begynne med det. Vi snakker om togradersmålet i offentlig debatt, ikke bare i Norge, men rundt om i verden. Men Parisavtalen forutsetter jo faktisk at vi skal klare å kutte klimagassutslippene, sånn at vi klarer å stabilisere klimaet på kloden til maks å øke med 1,5 grad. Går det egentlig an å snakke om klimapolitikk i et land som har satsa hele rikdommen sin på olje og gass, Line-Lise? Ja. Ja, det gjør det. Ja, ja. En av de beste tingene med Norge, det var jo nettopp at når vi fant olja, så lagde vi Statoil, vi lagde oljefondet. Vi valgte at vi skulle beholde rikdommen vår selv, og ikke selge den ut. Det vi trenger nå, det er politikere som er like modige som man var på slutten av 60-tallet. Bare at man nå ikke skal satse på olje, nå skal man satse på nye ting. Vi trenger virkelig å begynne den grønne omstillingen, og da må vi begynne å satse på fornybar industri. Vi har hatt for eksempel solcellepanelindustri, kraftkrevende landindustri, videreforedling i Norge. Alle disse tingene må vi begynne å satse på. Vi må begynne den grønne omstillingen nå, fordi det holder ikke lenger at vi prater. Det er ikke en ambisiøs klimaavtale vi fikk i Paris. Den mangler en del viktige ting. Og hvis vi det hele tatt skal nå Parisavtalen, så må Norge være en av de landene som er i førersetet. Problemet er bare at de aller største partiene i norsk politikk er helt forbanna enige. De vil ikke ta initiativ. De vil ikke sørge for at Norge begynner den grønne omstillingen og varig vern av Lofoten, Vesterålen og Senja. Du kan godt si nei, Mani. Men det er faktisk sånn at ditt parti vil konsekvensutrede Lofoten, Vesterålen og Senja. Nei, Nord-6. Ja, ja, ja. Nei, men... Nei, det er en område som har olje. Det er ikke... La bare... Dere må gjerne juble, men det er ikke helt sant, altså. Nei, men hallo, hallo. Dere vil... Du skal snakke om min politikk. Dere vil konsekvensutrede der det er olje i Lofoten, Vesterålen og Senja. De andre områdene er dere villige til å verne. Men det er jo på ingen måte sånn... Men det er jo på ingen måte sånn at hvis man begynner en konsekvensutredning der, man finner olje fordi det er det, og man begynner å pumpe opp oljen i Lofoten, så ser ikke jeg helt for meg at Jonas Gahr Støre, som har sagt i mars i år at han og Arbeiderpartiet er garantisten for at høyt aktivitets- og letenivå på norsk sokkel kommer til å si «Vi verner Lofoten og Vesterålen og Senja, gutta! Dette blir fett!» Sorry, ass! Men her er det faktisk sånn at Høyre og FRP i hvert fall tør å si hva de mener. Arbeiderpartiet er veldig uklare her, og jeg tror ikke de er garantisten for en grønn omstilling i norsk politikk, altså. Beklager. Jeg ser på meningsmålingene at Rødt og MDG er ferdig med å gå over sperregrensa ut fra dette lokale å dømme, så er det noe høyere enn det. Vi har åpenbart ikke truffet et snitt av befolkningen, men det er veldig moro. Bare for å fyre litt ekstra, Anna Kvam, dette kunne jo vært, dette er jo som å høre Miljøpartiet i Grønne. Blir du varm om hjertet? Ja, veldig, og kjempebra. Jeg klapper seg det. Jeg er helt enig med Line-Lise. Det er innmari viktig, både av hensyn til miljø, av hensyn til fiskerinæringen, og ikke minst av hensyn til klima, at vi ikke åpner Lofoten, Vesterålen og Senja, hverken for konsekvensutredning eller for oljevirksomhet. Men jeg vil også skyte inn nå, da, siden det liksom en gang ble en LoVeSe-debatt, at det også er et veldig godt bilde på norsk politikk, at i den grad man har diskutert klima, i valgkamper de siste årene, så er det nesten utelukkende LoVeSe man diskuterer, som om det var der det ene store avgjørende slaget sto. Det er viktig, det er veldig viktig, men vi må også begynne å snakke om at det ikke bare er oljeleting i LoVeSe, men mer oljeleting generelt, som kommer til å være med på å hente opp mer fossil energi, som kommer til å sprenge togradersmålet. Som jeg begynte med å si her i dag, så har vi allerede funnet mer fossil energi, vi kjenner til mer fossil energi i verden enn vi kan utvinne.
Skal vi da lete etter enda mer? Skal vi bruke fellesskapets ressurser og kompetanse på å lete etter mer av det som skaper de klimaendringene som Erna Solberg har vært med på å signere i en avtale på at vi skal bekjempe? Det må vi begynne å snakke om, og det er derfor vi også har sagt at vi ikke kan være en del av en regjering som åpner nye oljefelt. Kristian, været blir villere og våtere, har allerede blitt det, men du vil lete et mer olje, du. Er det noe jeg skal si? Drill, baby, drill? Nei, da, du sa det. Ja, jeg sa det selv. Nei, for jeg må bare si storleken til Arbeiderpartiet er veldig morsom om dagen. Men nå skal du få svare for FRP, ja, fordi dere har folk i din regjering som ikke tror at klimaet endrer seg, ikke sant? Nei. Som synes at, dette ser jo ikke så bra ut, men la oss liksom lete litt mer likevel, for det er jo moro å se hva som er der. Det er veldig gøy å se hva som ligger under bakken. Nei, men helt ærlig, altså, det er ikke sånn at Fremskrittspartiet går rundt og bare sånn, nei, det finnes ikke klimaendringer, selv om enkelte av disse prøver å få det til å fremstille sånn. Men vi mener at det må gå an å gjøre to ting samtidig. Og da er det altså sånn at det egentlig dette handler om, det er jo et energibehov i verden. Og da er det sånn at enkelte steder i verden så er det fremdeles ikke elektrisitet. Mange av oss var jo for eksempel på en tur ned til Kenya og var i Nairobi. Og da fikk vi vite at strømmen i Nairobi styres av at man brenner diesel rundt byen. Men nå må jeg bare spørre deg, dette er et resonemang. Okay, kom igjen. Og da handler det om et energibehov. Og da mener jeg faktisk at det er bedre at vi utvinner den norske olje- og gassen som vi kan, når det er 3% av verdens olje- og gassmarked. For det vi vet, det er at hvis vi skrur av den kranen i dag, så som enkelt av disse partiene ønsker, resultatet av det vil bare være at andre skrur kranen litt opp. Vi vet også at EU, for at de skal nå sitt 2-gradersmål innen 2030, så er de avhengig av gass. Da har de to løsninger. Det ene er russisk gass, det andre er norsk gass. Og da vil jeg mye heller at det skal være norsk gass EU får. Men kan du svare på et veldig enkelt spørsmål? Hvordan blir det fortere strøm på bygda i Kenya av at vi pumper opp mer olje i Nordsjøen eller Lofoten og Vesterålen? Jeg prøver å si at det er et totalt energibehov. Et totalt energibehov, og da er det altså sånn at den oljen og gassen som vi har, den eksporterer vi. Det er ikke sånn at den kun er i Norge. Men det er også sånn at vi bruker halvparten av vannreservoarene våre. Det kan vi utvinne til 100%, men da er det færre fosser i dette landet. Det er sånn at vi vet at trevirke kan gi nøyaktig samme virkning som olje. Jeg håper at vi kan bruke trevirke en dag, men vi er nødt til å ta realiteten innover oss. Den mobiltelefonen her hadde aldri eksistert uten olje. Tesla hadde aldri eksistert uten olje. Nissan Leaf hadde aldri eksistert uten olje. Men det kan eksistere. Det kan eksistere med trevirke. Det kan det gjøre. Men da er vi nødt til å forske mer på det, sånn at det blir konkurransedyktig å utvinne for eksempel trevirke. Og skau har vi en del av i Norge. Det så det burde jo være en lys fremtid. Nå skal vi veldig raskt høre hvorfor disse to samarbeidspartiene, Venstre og KrF, dere har utad en svært grønn politikk, og støtter en regjering som kanskje ikke har en fullt så grønn politikk. Men Tord, forklar oss. Hvorfor gir mer oljeleting likevel en bedre klimapolitikk? Ja, det er jo ikke vi enige i. Men jeg tror for alle som har sett debatten her, så har det kommet tydelig frem hvorfor vi samarbeider der vi er. Fordi vi ønsker en del reformer av Norge. Fordi vi ønsker et arbeidsmarked hvor flere får prøve seg. Fordi vi ønsker en skolepolitikk hvor vi får bedre lærere og satse på kunnskap. Og så over til klima. Ja, derfor er vi på den siden vi er. Men hvis man ønsker å stemme på en borgerlig regjering, så er det en forskjell på om man stemmer Høyre FRP eller om man stemmer Venstre og KrF. Venstre sier nei til 24. konsesjonsrunde fordi vi har funnet nok olje. Venstre kommer til å kjempe med nebb og klør for å verne Lofoten, Vesterålen og Senja. Jeg er helt enig med de som sier at Lofoten, Vesterålen og Senja er et minimum, men det er faktisk det minimum vi kjemper om nå, og skal vi prøve å ta kampen videre. Jeg heier på alle som ønsker seg mer offensiv klimapolitikk, og jeg ble politisk aktiv fordi jeg ønsket mer offensiv klimapolitikk. Og da er det bare en måte å få mer offensiv klimapolitikk, og det er å stemme på noen av partiene som ønsker å kjempe for mer offensiv klimapolitikk. For liksom, eksempel deg, André. Men, og så må man også da gå i kampen med de store partiene, så man tvinger de til å føre den politikken som får ned utslipp. Og vi har fått i ganske mye den perioden her, og det må vi bare få sagt. Andrea først. Jeg bare synes det er...
Det är liksom bara så fel då, för för ett par månader sedan så öppnade regeringen och oljeminister Terje Søviknes rekordmånga blockar i Barentshavet. Och då sa han nu må vi bara köra på lite. Det var hans kommentar till det och om 50 år, ja om 50 år när mina barn och barnbarn kommer bort till mig och säger ja, vad gjorde du när vi stod på randen av en klimakrise? Då skall inte mitt svar, vet du vad vännen min? Vi bara körte på lite. Det kan det inte vara. Jag ska säga si att vi gjorde allt som stod i våres makt för att få bukt med klimatförändringarna. Och då är vi nött till att göra något nu. Och vi kan inte bara köra på i oljebranschen. Vi måste köra på med nya energikällor. Vi måste vri investeringarna våres från fossil olja och över på nollutsläppslösningar i näringslivet, i förnybar energi, i kollektivtrafiken och i framtidsnäringar som för exempel fiskeri, något vi inte kan få hvis vi bor i Lofoten, Vesterålen och Senja. Och det är därför SV säger att vi siktar aldrig Lofoten, Vesterålen och Senja, och det är en av våra ufravikliga krav för att samarbeta med Arbeiderpartiet. Ida. Ja, nei, jeg også synes at det er kjempeutfordrende å samarbeide med FRP og Høyre på dette området. Vi er ikke enige med FRP og Høyre på dette området, og derfor kjemper vi hele tiden for å få gjennomslag, for små skritt, for å gå i en grønnere retning. For eksempel en klimalov. Det fremmet vi forslag om i forrige periode, og ble stemt ned. Nå fremmet vi forslag om dette nå, og fikk gjennomslag for det, sånn at vi faktisk får en klimalov. Biodieselavgift. Det økte den rødgrønne regjeringen, det har vi nå fjernet. Og jeg vil si en ting som er utfordringen med FRP, for jeg er ikke enig med FRP i dette. For det første, problem i fattige land, det er ikke det du snakker om, det er at landområdene deres ødelegges hvis ikke vi gjør noe med klimaendringene. Da har de ingenting å leve for. Det er det som er utfordringen med klimaendringene. Og når Bjørn Christian her snakker om EUs gassutfordringer, ja, så er det faktisk sånn at norske ministre dro ned til EU for å lobbe mot EU for å sette lavere krav for sine fornybar mål, fordi at norsk gass skulle leveres til EU. Det er feil. Det er derfor jeg ønsker at KrF og Venstre skal inn i regjering sammen med Høyre, sånn at vi får styringen på dette området, sånn at vi ikke driver lobbyvirksomhet for norsk olje og gass, men begynner å sette klimamålene først, begynner å se at det er økonomiske utfordringer med å bore i Lofoten, Vesterålen og andre sårbare områder. Hvis ikke det er klimahensynene som FRP biter på, så trodde jeg faktisk de skulle bite på de økonomiske utfordringene, må stadig borre lenger nord, som ikke vil være lønnsomt i fremtiden. Der forsvant du ut av regjeringen, Bjørn Christian. En replikk ikke følge velgerne. Det var en bra replikk. Vi går videre til Anna Kvam. Var det alt jeg fikk? Ja. Men, det var en veldig bra replikk. Takk. Men utslippene har gått ned det siste året med 1%. Ja, og apropos det. Er ikke det bra da? Selvfølgelig bra. Jeg kan jo bitte litt skryte igjen, Bjørn Christian, være røys yes. på det, men bare la meg gjøre det helt klart at det er et veldig godt bilde på hvor dårlig norsk klimapolitikk har fungert hittil. At vi liksom feirer denne, ja, helt reelle, men dog mikroskopiske utslippskuttene som denne regjeringen her har gjennomført. For selv om det er kuttet bitte lite grann i den forrige regjeringsperioden, så er det også sånn at samtlige av de klimamålene som alle norske regjeringer, alle norske stortingspartier har vært med på å sette seg siden 90-tallet, systematisk brytes. Vi ligger milelangt unna å nå de klimamålene som vi satt oss på 90-tallet, som vi satt oss på tidlig 2000-tall, som vi satt oss i den forrige regjeringsperioden, og den før der. Vi når dem konsekvent ikke. Og det står i motsetning til nesten alle andre europeiske land. Og Norge er et klimasinke. Da lurer jeg på, hvorfor er det sånn at klimamålet i Norge oppfylles omtrent like godt som nyttårsforsettene til nordmenn flest? Det er fordi at ikke klima er prioritert høyt nok i regjeringsforhandlinger hittil.
Ada, Mani, vi må ta en liten lite besøk inn på venstre flanke her. Ada, Mani, Line-Lise, Andrea. Jeg skal si såpass som at jeg mener at ingen av oss som står her har særlig grunn til å være fornøyd med det som har blitt gjort av klimaarbeidet foreløpig. Det må gjøres mer. Og jeg synes det var... Det svei litt i hjertet mitt altså, forrige høst, når det var statsbudsjettforhandlinger, og det som var den store klimasaken, det var drivstoffavgift og flypassasjeravgift. Fordi det her er snakk om flate avgifter, som rammer like hardt, om du tjener 500 000 eller 5 millioner, om du bor på Majorstua, eller om du bor på Lekka i Nord-Trøndelag, så rammer det like hardt. Det klimapolitikken må ikke bli en unnskyldning for å øke forskjellene på å bruke flate avgifter. Når vi reduserer den til det, så hopper vi langt forbi det som faktisk trengs. Fordi ideene er der. Løsningene er der. Vi har utrolig dyktige folk som jobber med teknologi, som har fremtiden klar for oss, men det trenger å satses. Og jeg ønsker at vi kunne gi oss med småkjekling om flate avgifter som ikke har påvirkning på klimaet, og gått inn for de store løftene på de naturressursene vi har, blant annet skog. Biodrivstoffet må utvikles. Vi må satse på grønne investeringsfond for fremtiden, og det ønsker vi jo Senterpartiet å gjøre. Tord. Nei, her ser du nå. Grønne investeringsfond, er ikke det en god idé? Ja, vi har gjort. Vi har styrket teknologifondet, og vi har opprettet Fornybar AS. Men her ser du nå problemet med Senterpartiets klimapolitikk, og som mange der borte kommer til å stri med, på samme måte som vi strir med FRP. Og det er at Senterpartiet anerkjenner ikke at det funker å lage insentiver så det lønner seg veldig miljøvennlig. For skal du klare å få den teknologisatsingen som jeg ønsker meg, skal du klare å skape grønne arbeidsplasser, så må det alltid lønne seg å velge miljøvennlig. Og noen ganger betyr det å øke avgiftene litt, samtidig som man senker andre ting. Vi økte dieselavgiftene litt, og vi fjernet avgiften på biodrivstoff. Hva gjorde det? Jo, nå er biogass mer lønnsomt enn fossilgass. Og hva skjer da? Jo, på Grongen i Nord-Trøndelag kommer det nå en kjempeinvestering på et nytt biogassanlegg. Det hadde ikke skjedd med den politikken Senterpartiet fører, for Senterpartiet økte avgiftene på biogass i sin når de satt med regjering. Senterpartiet nekta å gjøre noe som helst med noen avgifter, fordi de hadde vegringsangst mot å ta på noe som var upopulært. Vi har tørt å gjøre upopulære ting, og det gjør nå at nå kommer det nytt næringsliv, ny teknologi og nye klimaløsninger fra Norge, som vi kan selge til resten av verden, så hele verden får vært med å kutte sine utslipp, og vi kutter utslipp her hjemme. Det er god klimapolitikk, det trenger vi mer av, ikke Senterpartiets unnlatenhet. Men dette må Senterpartiet få svare på. Takk. Regjeringen, det er sant Venstre og KrF har fått til det at man oppretter fond. Det vi i Senterpartiet vil er at man jo investerer med av statens midler, fordi vi må faktisk kunne satse. Altså, vi må faktisk kunne bruke skattepenger på det her. Det er en felles utfordring for alle av oss. Og nå har jeg glemt resten av det du sa, dessverre. Så jeg vil si meg et par stikkord. Ja, nei, jeg mener vi har brukt 20 milliarder på fornybar AS. Hvis det ikke er å putte penger på å investere i fornybar teknologi, så vet ikke jeg helt hva det er å putte penger på fornybar teknologi. Altså 20 milliarder, det er mye penger. Ja, men så CO2-fond for tungtransporten, der vi faktisk må kutte enormt, det er jo i transporten, der oppretter du det, men samtidig så legger du ut på de pengene som trengs for at du faktisk får fart på det, så sørger vi at vi gjør morgendagens løsninger lønnsom. Nå vil dette fort kunne ende opp med en veldig intens diskusjon mellom Venstre og Senterpartiet, og den skal dere få fortsette på gangen. Men, Mani, du fikk en veldig tydelig utfordring, fordi SV og Rødt og Miljøpartiet De Grønne er helt tydelige på at de er misfornøyde med signalene fra Arbeiderpartiet. De vil at du og partiet skal være tydeligere på hva som faktisk vil skille rødgrønn oljepolitikk fra blågrønn eller blåblå. Ja, altså for det første så forklarte jeg vår nye politikk på Lofoten, Vestland og Senja. Men hvis vi ser det større. Ja, og det står der. For det andre så mener jeg at det man trenger nå, det er lederskap i miljø- og klimapolitikken. Fordi vi har sett at i løpet av de fire siste årene så har klimagassutslippene har gått opp med unntak av de siste kvarterene i løpet av deres regjeringstid. Nå snakker jeg. Og så mener jeg at det vi trenger å gjøre, det er å bygge landet for fremtiden. Da må vi satse på å kutte utslippene i transportnæringen, som står for en tredjedel av klimagassutslippene. At vi satser på strategisk viktige næringer for Norge, og omstiller de bedriftene langs kysten til å satse på IKT, satse på næringer som er viktige for Norge. Og så mener jeg... Og så må du si, hva vil du gjøre med oljenæringen? Altså, når det gjelder oljenæringen, så er det aller viktigste forutsigbarhet. Og så får vi behandle
konsesjonsrunde etter konsesjonsrunde. Vi kan ikke her stå og si at vi skal lukke krana i morgen, som jeg opplever mange av partiene her gjør. Fordi det jobber 250 000 mennesker i den næringen, og det de fortjener, det er å vite at det finnes politikere som kommer til å omstille næringen over til noe annet, over til fornybart, og det løftet klarer ikke de andre å gi, det klarer Arbeiderpartiet å gjøre. Men det aller viktigste, det er at vi bytter en regjering hvor halvparten ikke tror på menneskap til klimaendringer, og hvor den andre halvparten ikke ønsker å gjøre noen ting med det. Jeg vil svare veldig kort på det. Jeg skjønner veldig godt at AUF og heller har lyst til å snakke om klimafornektere i regjeringen som sitter nå, når de ikke greier å svare på hva som er forskjellen i oljepolitikken til Arbeiderpartiet og Høyre. Det er fordi den er lik. Nei. Andrea? Ja. For det første så vil jeg jo kanskje si at misfornøyd var jo kanskje tidenes understatement. Og det er derfor vi stiller ufravikelige krav. Og jeg tror kanskje vi og KrF og Venstre er nødt til å starte en sånn støttegruppe for oss som sliter med å få med samarbeidspartnerne våre og klimagassutslipp. Kutt i klimagassutslipp. Fordi det er et kjempeproblem at det er vi småpartiene som faktisk ønsker en forandring i norsk klimapolitikk som får færre stemmer. Og det er noe vi prøve å få den til, for vi lærte faktisk noe fra forrige gang, at vi er nødt til å stille tydelige krav på hva vi vil ha igjennom når det kommer til klimapolitikken. Så vi har et ufravikelig krav til Senterpartiet, til Arbeiderpartiet, til andre som ønsker å samarbeide med oss, at vi skal kutte minst 3 millioner tonn CO2-gassutslipp i de neste 4 årene. Fordi jeg er så lei av politikere, som Anna også nevner, som sier at ja, vi skal kutte om 10, 15, 20 år. Hva skjer om 10, 15, 20 år? Jo, de sitter ikke med makten lenger. De kan ikke stilles til ansvar. Og det er våres generasjon som sitter med skjegget og hele trynet og hele kroppen i postkassa. Med liksom... Er i postkassa. Vi var flyttet inn i postkassa. Og da må vi kunne stille krav. Men da er vi også avhengig av at folk som faktisk ønsker et skifte i norsk klimapolitikk, ja, da må de stemme på noen av oss som faktisk ønsker endring. Jeg sa på bakrommet her i stad at hvis en av dere klarer, når tida nærmer seg 8, å komme med et innlegg som fortjener å sette punktum, så kan det hende at jeg skruer igjen, ikke oljekrana, men pratekrana. Jeg tenker at ideen om en støttegruppe for småpartier som sliter med de store partiene, kan stå som en slags avslutning på kveldens debatt. Tusen, tusen takk til alle debattantene. Bjørn Kristian Sønsrud, Hedvig Heyerdahl, Tord Hustvedt, Ida Lindtvedt, Anna Kvam, Ada Arnstad, Mani Hussaini, Andrea Sjøvold og Linn Elise Øhn-Melen. Og tusen takk til alle fremmøtte. Ja, takk.